Jeg tenker det må jo være ganske mange sånne moments under i hvert fall din podcast, hvor det kommer et par sånne ansiktsuttrykk som har gjort seg jævlig godt på klipp. Ja, det det. Vi, I dag har vi faktisk filmet litt. Har du det? Ja, fordi jeg har hatt Sofie Elise som gjest og sånn, og der det jo helt ufiltrert, så da det... Helst ikke. Så I dag har vi hatt, ja... Så det har vært veldig gøy. Og så må vi jo, jeg må ha det videre, så Fabian Stang skal komme innom, så det klart at da må vi I hvert fall filme. Sa da. Mm. Du drar bare A-listene rett ned på lista, eller? Hvordan bookingstrategi har du? Går du bare liksom, folk som interesserer deg, liksom kjente folk? Spør David. Nei, ikke han, booker han for det? Ja. Seriøst? Ja, ikke David da, men, skjer, liksom, men Sebastian, eller Sebastian, han content manageren, han... eller innholdsansvarlig hadde han som på en måte drar I trådene mm. og så drar jeg noen tråd og tenker hva jeg vil og mm. så blir det en sånn fin blanding da. Ja. Men så det de som på en måte tar kontakt med de for meg hvis det ikke noen som jeg har hatt som jeg har god kontakt med da. Men jeg jo ganske ny I bransjen ikke sant? Så David kjenner jo flere enn det jeg gjør han kjenner alle ja. Han kan jo, han kan, du kan få Simon Fuller, hvis du vil. Ja, hvis jeg vil. Hvis du vil. Sikkert. Få han til å sitte brett ut om... om analseks og hemmelider. Snorting på rumpene til SU-heftene, liksom. Ja, I know. Han, ja, det hadde vært interessant. Åh, det hadde jeg ikke taklet, for jeg hadde blitt så provosert, og så jeg ikke god nok I engelsk til å kunne sette han på plass på engelsk, så det hadde vært veldig... Det funnig. Ja, det hadde vært veldig funnig. Jeg har to engelske gjester her, ja. Og jeg er komfortabel med engelsk, men vil liksom at lytteren liksom skal få en effortless opplevelse. Ja, ja, jeg har stått rett I engelsk ja, ord, ja. Så de fikk snakke engelsk, og jeg snakket norsk, da, for de, ja. Begge de skjønte norsk, da, heldigvis. Ja, ok, greit. Så hadde du ja, men bare, det det, ja. Så tenker jeg at jeg skal sikkert ha et engelsk intervju en eller annen gang. Jeg, bare sånn, jeg kommer til å bli så jævlig selvbevisst. Ja, vet du hva? Det synes jeg helt forferdelig. Altså, jeg jo halvt tysk også, så, ja, så når jeg prater... altså hvis folk spør meg om å prate tysk, så blir jeg veldig sånn, så prater jeg med familie, så går det liksom, så går det fint. Men med en gang det skal være noe sånn prestasjon I det, ja. Så kjenner jeg at, åh, nei, orker jeg ikke, ass. Det skal jo være liksom flawless, og, men hvor lange podcaster lager du? Lager du sånn timeslange, eller? Ja. Eller har du unlimited lengde? Nei, det liksom rundt en time, og veldig ofte så spiller vi den mye lenger enn det, og så klipper vi den ned, da. Åja, det var mye, men hva det du klipper vekk av, som de kjedelige tingene? Uff, det jo aldri noe kjedelig nå da, men det kanskje, det, ja men helt seriøst, men det, jeg tror det mye, hvis man går litt off topic og begynner å prate om andre ting som også interessant, mm. men så tenker man at åh, det kan vi heller prate om med den gjesten vi skal ha neste uke, mm. så klipper man bort de tingene som, sånn at man ikke bruker opp alt snaddere da, på en og samme ja. Podcast liksom, så ja. Hvordan forbereder du deg til liksom, de forskjellige episodene, sånn som du hadde Sofie Lise nå, altså, vet du alt om henne fra før? Nei, liksom, eller hva? Ingenting, det det som greia. Eller, altså, noen vet jeg jo noe om, men veldig ofte veldig lite, også de store kjendisene, for det, jeg helt ny inni dette. Jeg har liksom ikke vært sånn inni den verden. Da. Mm. Så det liksom, jeg forbereder meg egentlig bare med å lage en introduksjon, mm. Føler at du setter deg en sånn journalistrolle nå skal jeg stille inn billig journalist ja, akkurat på introduksjonsbiten så liker jeg å ha en sånn fin flyt mm. men under praten så tenker jeg ikke Sebastian sitter alltid etterpå og bare der var du veldig god, den teknikken der og jeg bare jeg tenker ikke på noen teknikker vi bare snakker liksom mm. så jeg jo ikke noen journalist det jo ikke så, men akkurat introduksjonsbiten den forbereder jeg og ellers så har jeg ikke forberedt en damn shit. Det det beste. Vi sitter bare og prater, og så blir jeg da genuint kjent med mennesker for første gangen. Da. Jeg selvfølgelig vet sikkert noen småting her og der. Og det noen heavy temaer, sånn som når jeg hadde hun som snakket om seksuelle overgrep og sånn som hun har vært utsatt for, da setter jeg meg ganske godt inn I det, sånn at jeg vet hva jeg vil spørre om. Da. Ja. Mm. Men ellers... Der vil du ikke tråkke ferdig, da. Nei, der vil jeg ikke tråkke ferdig. Og så... Ja, hvis de har en aktuell bok eller et eller annet, da, som de har lest litt I det og litt forberedt. Mm. Men som regel så det egentlig bare praten blir til mens man prater. Men det må jo være litt av den sånn, på en måte, suksessfaktoren. Det så fort du generaliserer, bare finne sånne grunner til. Du har du den mest populære podden I Norge nå? Det blitt nummer én? Nei, den ikke vært nummer. Det skal godt gjøres å toppe Herman Flesvig og Friminutt. Ja. Men jeg var, det tror jeg høyest jeg ligger der nummer 7. Det ganske heftig, ja. Det ganske heftig etter 6 måneder. Ja, og det en indie-podd, kan vi si også, ja. Det ikke via noen av de store husene. Nei, det jo bare, det jo via, ja, David, ja. Som sitter, han har aldri produsert podcaster før. Nei.
Så det meg og Lene Orvik som han har nå da, som han produserer. Så for han så det helt nytt å produsere sånn type ting da. Hva det du kommer fra da? Altså, du blir kastet liksom, det høres ut som du, liksom, du har blitt nesten sånn idolmessig blitt kastet inn i podcastverdenen. Ja. Hvordan var rekkefølgende? Fordi jeg vet jo nå hvem du er, og ja. Jeg tror mange har hørt om deg eller lest om deg sist. Liksom, ja. Liksom, du har en seksologutdannelse, ja. Du har... podcasten. Ja. Altså, hva er rekkefølgen på liksom, livet ditt? Det er så mye kaos. Jeg sier det er oppskriften sånn, er kaos. Ja, oppskriften er kaos. Ja, men jeg er vannmann, ikke sant? Og vi blir jo beskrevet som enten livets klovner eller livets genier. Og du er på astrologi, ja. Ja, og jeg er begge deler. Jeg er både geni og jeg er litt klovn. Jeg er sånn vandrende sirkus. Mm. Så det er masse baller i lufta hele tiden. Vet ikke helt hvilke som lander først og hvem jeg kaster først opp. Men det startet... Jeg har vel egentlig alltid vært opptatt av dette her med kropp og seksualitet. Da. Og, fra hvor, når da? Det begynte vel for alvor sånn på ungdomsskolen. Mm. Men da også kjønnsroller i samfunnet. Da. Mann, kvinne, og ikke minst i forhold. Begynte å kjenne litt på sjalusi, ja, men, kanskje. Sagt du på ungdomsskolen, tenkte sånn, hvordan er kjønnsrollene til mann, kvinner ja, i klasserommet? Liksom? Ja, jeg satt og jeg var veldig opptatt av... Altså, jeg hadde i 8. klasse, enten så var det 8. eller 7. klasse, så hadde jeg... vi skulle ha framføring om forskjellige yrker. Jeg tror det var barneskolen, faktisk. Oi. Det var 7. klasse, og da skulle vi lage, hva heter det, noen framføring da, et prosjekt om et yrke. Det var faen meg barneskolen, tror jeg, litt usikker. Anyways, og da har liksom folk skrevet om masse forskjellige yrker, ikke sant? Politi, brandmann, advokat, og sånn, skrev sånn, og så har jeg skrevet om prostituerte. Mm. Verdens vanskeligste yrke, husker jeg den heter, verdens vanskeligste yrke, prostituerte, ikke sant? Ja, og eldste, ikke minst. Så skrev jeg om det, og så når vi da skulle ha særemne i 9. klasse, og lese 3 forskjellige bøker, analysere de, tolke de, ja, og fortelle om de, og så videre, og fremlegge dette her, så hadde jeg om seksualitetens utvikling, og da leste jeg Jens Bjørneboe uten en tråd, og så var det Lolita, om som forbudt kjærlighet. Den er helt konge, jeg har lest masse om den, ikke lest den. Den kan du lese, og så finnes det jo det er sikkert flere filmer av den, men jeg så da også... Den med Guy Pearce? Ja, det var en amerikansk versjon, og så den egentlig, for det er vel en russ, er det han russisk, han forfatteren? Ja, ja, og den originalen er jo, da er jo hun Lolita mye yngre. Ja, 12 år eller annet, men siden amerikanske så har de pushet det til 15 eller hva det nå er for noe da. Ja. Så det er veldig to forskjellige bøker eller filmer da, som jeg så da. Og så var det den siste var vel, jeg leste var Pornopung da, litt den moderne. Ja. Og så hadde jeg framføring da, hvordan liksom man har sett på seksualitet opp gjennom tiden. Og da jeg ser tilbake nå, så gikk jeg liksom i 9. klasse, så det var jo ganske sånn, det var jo ganske sånn heftig tema. Selv lærere må liksom ha liksom vridt seg litt i stolen. Ja, det, sikkert synes det var veldig rart og ubehagelig. Og så har jeg vel alltid hatt et veldig behov for å kanskje si ting på en litt sånn kontroversiell måte, eller for meg bare en ærlig måte da, rett fra levra, fordi at jeg ofte har følt at jeg ikke har blitt hørt. Hvordan da? Fordi at jeg er jente da. Følelsene mine har ofte blitt bagatellisert, sinnet mitt er blitt bagatellisert, og så hadde jeg den gang da, da jeg var yngre, så hadde jeg kjempestore pupper, jeg hadde hatt brystreduksjon, så jeg hadde kjempestore pupper, liker å være feminin, sminke meg, og være feminin, så jeg følte at jeg ble liksom ikke tatt seriøst, jeg var bare hun sminkedokka med svære pupper, som... ja, jeg følte bare ikke at jeg ble tatt seriøst, jeg ble ikke hørt. Så for å bli hørt så måtte jeg liksom være litt brutal i talemåten da. Og veldig ofte da hvis jeg hevet stemmen eller noe, så blir man jo ofte som kvinne veldig sett på sånn hysterisk, eller skrikete eller skrålete. Du var ikke den der kontrollerte flinke elevrådslederen som hadde liksom alle det? Nei, og om jeg så det vært det, og jeg hadde hevet stemmen, så er jo vi kvinner biologisk annerledes enn mannen. Vi har lysere stemme, så når jeg roper, så blir det mer ropete enn en mann som ikke sant, er der. Ja. Så jeg var så lei av å bare ikke... Vi er før internett nå, Jan, så det var ikke på en måte noen andre måter å
uttrycka sig själv I ja, altså, særlig grad, eller? Internetet var där ju men sociala medier I vart fall för min del var ju inte upp och gå på den måten då. Och vilken årgång är du? 87. Mm. Så jag husker Facebook kom ju I 2006 tror jag eller 2006-2007. Ja, stämmer det. Och då var det då husker jag det var liksom den första sån ja sociala medieplattformen. Og så kjente jeg altså allerede da at man blir liksom veldig fort påvirket da, av alt man leser og ser og masse bilder, alt skulle være så veldig visuelt hele tiden og så jeg jo vokst opp da også med porno da, og prakka på skjønnhetsideal og hvordan du skal være og var mye usikker opp gjennom tiden og kjente vel ofte at jeg spilte mye på kroppen min, for det var den jeg fikk mye oppmerksomhet for, spesielt puppene så da Det var väl ett sån jag började väl då att skriva för allvar då hade jag blivit mamma I hela packa. I 2014 tror jag det var 2 år efter jag hade fött. Mm. Och då började jag skriva. Jag har alltid likt att skriva och jobbat som journalist och sån typ ting men för då fick jag bara liksom ett nytt syn på mig själv, nytt syn på kroppen min allt sammen och hade lust att skriva om detta då kroppen min var plötsligt inte bara ett sån objekt för nytelse för någon andra. Jag hade liksom fött och borit fram ett barn. Fött är en jävla maskin. Och jag hade också tagit bröstreduktion I förkant av detta svangerskapet nettop för att jag orkade inte bli så sexualiserad eller så objektifierad eller att stämmen min inte skulle bli hört för puppar mina var I vägen bokstavligt talat. Så jag gjorde väl hade väl liksom uppror för mig själv. Och då kom denne bloggen då. Som jag började skriva och så har det liksom bara ballat på sig. Men för barn och sånt kände du liksom när du gick liksom på något sätt innestängt då med liksom tanken och känslorna och hela packa liksom kände liksom igen då liksom behov för att exponera dig väldigt. Exponerade du dig mycket genom på något sätt vet inte vad slags möjlighet det var på internet på den tiden där men det är säkert inte närheten av det där nu. Nej, vet du vad det var inte någon möjlighet hade det varit där så hade jag säkert gjort det. Jag är så jävligt glad för att inte det var sociala medier den gång då. Jag var hur jenta som gick runt med t-shirts som det stod don't touch my melons på och så var det bilder av en vannmelon och en honningmelon på vart bröst, ikke sant? Mm. Fick väldigt mycket uppmärksamhet för disse puppene och syns det var jättegøy, kände mig väldigt kvinnlig. Så jag hade garanterat säkert delat massa dumma bilder av mig själv visst det hade varit möjligheter för det. Men heldigvis inte. Ja, för sån gutte var sån där vi datanär gutte, vi var sån glada vi slapp undan det World of Warcraft alla grejerna så vi häktade på då så vi putter alla pengar och tiden in I det. Så vi slapp liksom undan det, men jentene slapp naturligtvis Instagram och Facebook till alla då. Ja. I min generation då, jag är 82 så är jag lite äldre. Ja. Men jag tror också jag tänker på det vi jag hade ju massa känslor och väldigt många jenter hade också massa känslor runt detta runt den påverkningskraften och då var det ju porno och filmer och jag kände väldigt ofta på så du porno med väninnor då? Nej. Jo, det var på barneskolen hade jag en väninna som drog fram en sån VHS. Ja. Och bara alltså skicklig 80-tals porno liksom med köpte Hellas så. Ja, alltså med bulgarska kvinnor med massa hår överallt och det var liksom och då husker jag att och då det var ett litet chock och så husker jag att jag fant pornoblader I nattbordsskuffen till fattern. Ja. Och det syns jag var väldigt det var lek och Cupido och då såpass ja. Ja. Og da husker jeg det var et bilde bak, så det noen annonser hvor du kan ringe eller liksom, få liksom, tjenester. Og da husker jeg det var en dame med skikkelig sånn puddelsveis, knallrød leppestift, og så satt jeg og skrev, og så dro av G-strengen sånn, mellom kjønnsleppene, så alt var tøyt ut. Så var det sånn snakkeboble, vil du slikke bollemusa med, ikke sant? Og jeg bare, wow! Altså, jeg ble helt fascinert. Og jeg husker jeg tok og stjerte de bladene, og tok de ned på rommet og begynte å lese I de da. Mm. Og da var det liksom alle disse erotiske novellene og sånne type ting. Var vi menn I bunken her også? Det var liksom sånn essensielt for menn på, på 90-tallet. Ja, jeg vet det. Og heldigvis nå, og vi menn eksisterer jo enda, men jeg kjenner at jeg blir litt sånn der, la menn være menn, løs vi menn. Ja, og, bare, ja, og vi menn et jævla fett blad, det står masse kule artikler I det, Lisa. Mm. Men man liksom nødt, som, tenker jeg da, som mann på 40-50 år, å ha hun 18-åringen som mitt sidepike der, liksom? Altså jeg synes det sånn, jeg har nok kjent veldig ofte kjenner en dag I dag at sånn, liksom, den der machokulturen og patriarkatet det lever liksom sånn I beste velgående
Og så snakker jeg om dette høyt, da får jeg jo, folk synes jeg kjipt da. Hvem det som reagerer da? Er det klassiske eldre menn, eller er det begge kjønn, unge som gamle? Ja, det er begge deler. Og noen ganger så overrasker det meg at det er så mange damer som på en måte som blir sinte eller frustrerte og er uenige med meg, men sånn er vi jo bare. Men jeg tror mange når jeg snakker så, hva skal vi si, negativt om ting som for eksempel porno da, eller menn og macho kultur og den der, så de negative sidene ved det, så er det veldig mange kvinner som føler seg tråkket på, for at ja, men jeg er også et kåt vesen, jeg er jo ikke bare ikke sett, så de, og så veldig mange tror jeg kanskje ser på meg som hun, jeg vil jo ikke være det da, hun der sinna feministen som skal kjempe kvinnens kamp, men det er ikke der det ligger i det hele tatt, jeg vil bare at folk skal få øynene litt mer opp da, ja. For forskjellige ting, og så er det jo bare det sånn jeg føler det, og det er det ingen som kan ta meg på og si at det er feil. Mm. Det er sånn jeg reagerer på de tingene, og så snakker jeg om det, og så er det noen som er uenige, og så er det noen som er enige, og det er liksom... Det er det som du skal sette pris på, liksom at folk blir liksom så engasjert da, ja. På en måte liksom på pluss og minuser, for hvis du bare plusser eller bare minuser, ja. Altså, hei til dere som bare minuser. Ja. Men liksom, på en måte da blir liksom, da får du, da merker du at du er inne i en sånn strøm på en måte som kanskje ikke er så bra, eller, ja. For det er jo alltid noe liksom, på de minusene som... Jeg vet ikke om du på en måte har lært deg liksom til liksom å bare høvle forbi all liksom faenskap og drit som kommer inn i kommentarfeltet. Det er noen ting som setter seg litt, ja. Og som kanskje faktisk også har litt substans, som kanskje går og plager deg en dag eller to eller tre, fire, ja. Så bare faen, kanskje det er poeng med det. Ja, og det er de er de verste. Ja. De som har substans, de tilbakemeldingene som er litt sånn at, faen, jeg hater at den personen har rett akkurat der, men det hun, eller han sier her, det er faktisk litt sant. Og så har jeg vært litt rask på avtrekkeren i meningene mine og sånn, men når jeg tenker tilbake, så bare, vet du, det er faktisk sant, det er jo ikke sånn jeg ønsker å framstå, eller det de sier. Mm. Eller ikke ha poeng, liksom, ja, på en måte, poeng, at det er ja. Ikke noen fasiter på diskusjonen. Nei, absolutt ikke. Så jeg setter veldig pris på tilbakemeldingene, enten det er positivt eller negativt, og også de som er konstruktive. De som er renspikket hat og drit, det er liksom... det blåser ganske mye, for det er, liksom, ja. Det er så mye vås. Så, og det er jo skummelt, det er jo skummelt da, å være offentlig og mene noe, om noe uansett. Det må du ha følt på kroppen, for det er jo liksom litt av øvelsen og litt av prisen også, å stikke hodet frem og være den du er. Da. Spesielt på en måte, du stikker jo hodet, kanskje to hodet lenger frem enn resten av flokken. Ja. Nå, da. Ja. Og da får du jo mye igjen for det, både pluss og minus, som du sier. Da. Ja, og det er jo dritupopulært å gå ut og skrive et innlegg og si at porno er noe dritt. Mm. Det provoserer jo ekstremt mange, og spesielt da siden jeg er utdannet seksolog, hvordan kan du som seksolog sitte og si det? Men jeg mener det helt genuint, hvertfall, altså, eller kanskje ikke porno generelt, for porno er fint på mange måter, men bransjen er dritt. Ja, ja. Men porno som en sekt da, for det er jo enormt mange ting som altså på en måte er ingredienser i porno. Mm. Tenker du liksom, prøver du å ta liksom mesteparten av porno på å putte det liksom i sekken der, eller liksom deler du liksom opp i for eksempel mykporno, Instagram-porno, som jeg liker å kalle noe ting. Så bare sånn parallelt til vi snakket med vi menn i sted. Da. Ja. Jeg husker jo det der, alle fedre hadde jo vi menn liksom, i skrivbordskuffen, eller nattbordskuffen. Da. Ja. Og da var det jo, jeg tenkte liksom på det liksom, ble eldre, bare sånn, fy faen, her stiller liksom jenter opp, og sikkert blitt lurt med, eller jeg synes det er spennende, frivillig har lyst på modellkarriere for 2-3 tusen kroner. Mm. Så var det en som sa til meg, bare, fy faen, tenk at de stiller opp på det der, og så blir, liksom, sitter masse trailersjåfører og runker til det. Det er liksom det, liksom, er det målet med livet ditt, liksom. Ja. Og, liksom, hva er forskjellen på det til den på en måte liksom Instagram, jeg kan ikke bruke horinga, det er litt hardt ord da, men på en måte liksom, du selger liksom bilder av deg selv som ikke er så veldig langt unna ukens flørt i vi menn da. Ja, og det er jo noe jeg har snakket mye om, spesielt Instagram, ikke sant? For det som var mykporno, eller det som er mykporno i dag, er ikke det som var mykporno før, altså grensene flyttes jo til stadighet. Og nå er det jo, det er mykporno, og også porno på Instagram. Og jeg har kranglet med Instagram mange ganger, fordi at jeg også legger ut bilder av kroppen min, og kødder med dildorer og vibratorer, og det er mye kropp da. Og hvor jeg får beskjed om at dette er for drøyt. Og så blir jeg sånn, ok, greit, det jeg legger ut er for drøyt, men det som den profilen der har, det er ikke for drøyt. Ja. Så jeg er 100% sikker på at det er noen bakmenn, altså Facebook, Instagram, altså det er noen som har noe samarbeid med noe innenfor pornoindustrien, fordi det er veldig mye pornografisk innhold som får lov til å være der, men hvis man utfordrer denne sexy nakenheten, da blir det for drøyt for den konservative amerikanske topplederen, eller hva faen det er for noe som sitter bak tråden og styrer hele
hele dritten her da. Mm. Og jeg kjenner også at de veldig mange brukere på Instagram, altså kvinner spesielt, som feminister, kroppsaktivister og kjemper for kroppspositivisme og sånn, vi får ofte beskjed om at kontoen vår blir stengt da, hvis vi ikke lærer oss retningslinjene. Og så kan du klikke deg et klikk, og så ligger det videoer av kvinner som suger pikk, rett og slett, ikke sant? Og det får lov til å være der. Men det forsvinner vel det å... Hvis det blir rapportert mange nok ganger, men det som morsomt er da at jeg rapporterte et bilde da fra en konto som var altså så drøyt, altså virkelig porno, og fikk beskjed da om at dette ikke var i strid med Instagram sine retningslinjer. Og så ble jeg sånn... Ok, jeg ikke overrasket, det har jeg fått mange ganger. Og så la jeg det på min story da. At hei folkens, se nå, dette bildet her rapporterte jeg. Jeg ser på dette, og alle var enige at det var veldig sånn, altså porno, det var porno. Mm. Og så la jeg at dette er svaret jeg har fått, om at det ikke var i strid. Så gikk det 3 minutter, og så fikk jeg beskjed om at min story var blitt slettet, fordi jeg hadde delt bildet med pornografisk innhold. Og det er det nøyaktig samme bildet som jeg har rapportert, som jeg da for 3 minutter siden fikk beskjed om at ikke innhold. Ja. Og da ble det sånn, hvorfor får det bildet lov til å være på den profilen, men ikke på min? Mm. Og jeg har spurt Instagram, sitter det fysisk folk og liksom går gjennom rapporter og hele den biten der? Så sier de, nei, vi har jo ikke mulighet til å ha fysiske mennesker som sitter og går igjen. Dette her går mye på automatikk, algoritmer, hele den biten der. Mm. Og så ser du nå i koronatider, hvis du da rapporterer et bilde, så kommer det sånn, nå i disse koronatider så er bemanningen svært liten, så vi har ikke tid til å gå gjennom alle rapportene. Mm. Og da blir det sånn, ja, men hva faen er det du sier for noe da? Du sier først at det ikke er noen som sitter der fysisk og går, og nå er det plutselig noe... Er det ubemann? Altså, jeg skjønner ikke. Så dem det lønner seg for dem å være veldig diffuse. Da. Altså, ja, hele tiden. Jeg har hørt masse diskusjoner. Twitter har jo vært veldig sånn, på en måte, de har stilt opp hos Joe Rogan og snakket vel på en måte hvordan de har på en måte forskjellige skanser. Da. Altså, på en måte, de møter den første skanse med, skal vi si, en eller annen sånn lavtlønna som bare sitter og klikker godkjenn, ikke godkjenn og så videre. Og så er det, kan jeg se for meg Instagram, at det er på en måte veldig sånn skanser at her er det et tvilstilfelle, vi sender den videre til den, og så... har de liksom drillet inn sine retningslinjer. Ja. Det er litt sånn der, det er litt sånn som et arbeidsforhold også, nesten. Det er, sånn, det er lettere bare for den ansvarlige å si nei. Ja. Og så bare sånn, okay, vi bare sier nei, får det her ut av verden, og så blir det ikke mye trøbbel. Ja. Men så på en måte, det er jo den der, det er nettopp den der, hvem skal bestemme hva som er mest seksuelt da, av din brystvorte, eller på en måte liksom en topptrent ass rett opp i linsa liksom. Og så er det mye, det er mye rabba kvinnesyn ute og går da, ikke sant? I disse pornografiske bildene og filmen også, veldig sånn nedverdigende, og jeg tror ikke folk helt er klar over det, og like mange jenter som ikke er klar over det, alle disse jentene som stiller opp på masse av disse bildene, ikke sant? Som, hva heter han der? Dan Bells, hva heter han? Ja, han der er mega upload Dan Vissarian. Ja, et eller annet. Han også, ikke sant? Det er pupp og fitt i monitor, og drikking, og snorting, og det er bare, og så sitter gutta og bare, fy faen, jævla rått, tenk å leve det livet hans, ikke sant? Men han legger vel ikke det ut på Instagram? Altså det... Nei, ikke kokainbruk og den biten der, jeg vet ikke om han bruker det, men det går jo mye i, han er ikke, altså, det går generelt, det tror jeg bare på den sex, det som de definerer som en sexy kvinnekropp, da. Og mye pupper og ikke minst våpen og hele veldig den der typ machokulturen da. Men så merker jeg bare det at Instagram da, som jeg opplevde, det er så lenge kroppen din er sexy når den er naken, så har den lov til å være der, og hvis den ikke er det, så fjerner vi det, for da er det ikke fint nok. Det er mange profiler som får slettet bildene sine fordi man ser kjønnshår da. Ok, så det er en vulgaritetsskala der som ikke er så lett å egentlig skjønne seg veldig klok på da. Jeg skjønner ikke en dritt, for å være helt ærlig. For altså, på en måte, altså, nå snakker vi bare om kvinnekjønn også. Altså, det er sånn der, hvis du ligger naken på en strand da, med ryggen til på en måte, i et liksom, en skjønn setting, så er det en grei. Men hvis du ligger altså, i en eller annen setting hvor det ser mer vulgært ut da, med en sofa og noe, og fest i bakgrunnen, så er det på en måte... Jeg tror, altså, for meg så er det viktig å få frem at det er veldig forskjell på nakenhet og pornografi. Så du kan ha en naken kvinnekropp, synes jeg. Kvinnekropper skal hylles, kvinnekroppen er dritvakker. Mm. Så det er ikke noe... Altså, mannekroppen også, ja, mannekroppen er også, noen få tilfeller. Ja, noen få tilfeller. Jo da, dere er vakre, dere er deilige, dere er fine. Vi gjør det beste. Ja. Sånn, vi gjør det, gutta. Ja, du tar en for laget der, det er greit. Men altså, en naken kvinnekropp er fint, men så er det bare det at det veldig ofte på sosiale medier, sånn i porno, så blir den veldig ofte seksualisert.
Og da tenker jeg at hvorfor skal den seksualiserte versjonen av kvinnekroppen, hvorfor er det kun den som skal få lov til å vises? Mm. Og ikke, og så har du den, og så har du den som jeg er opptatt av, da, at kvinnekroppen er mer enn bare vakker og seksuell og sensuell. Den har også en funksjon, mm. og det må vi ikke glemme. Den driter og fiser og tisser og utflod og svetter og mensen og alt mulig annet. Og det er jo ikke det at jeg har lyst til å legge ut bilder av tampongen min blødende hengende ut av kjønnsleppene mine. Blir det fjernet? Det hadde nok garantert blitt fjernet, men det har jo vært bilder av kvinner som bare, hvor det har vært bilder av en kvinne som ligger på senga mm. med bukse fullt klær på, og så er det blod gjennom buksa, ja. Og så blir det fjernet fordi det er for drøyt at, at det kommer, altså du ser og det har vært bilder jeg har lagt ut av en kvinne da som du bare ser rumpeballene, så har hun sånn såpeboble bak rumpa si, og så kommer det bobler ut akkurat som at hun promper mm. det ble for drøyt. Mm. For det er ikke noe sex i en kvinnerumpe som fiser, det er jo, og en rumpe som blør, eller et underliv som blør, som du ser bare blod gjennom buksa. Så, så din teori er at det er i stor grad liksom, en vulgaritetsskala der, som defineres av menn et eller annet sted i, ja. I Instagram-systemet. Ja, 100% sikker på det. Sitter noen tech-folk der og bare beskytter hele universet sitt. Ja. Men hva med menn som tar bilder liksom, av sine ting da? Kommer det ut der i samme grad? Jeg får ikke det opp i feeden min, skjønner du? Dick pics? Ja, det blir litt dick pics hos meg. Jeg gjør noe feil, eller hva? Nei, men det er jo flere deler ved kvinnekroppen altså, som er blitt veldig seksualisert nettopp på grunn av porno, enn det man... Altså, altså brystene bare, ikke sant? Ja. Som er blitt veldig seksualisert kontra brystene på mannen. Som, jo, men så kjenner jeg at det, det ligger... Nå har ikke jeg vært så mye inn og sett på... nakne gutter, eller googlet opp det, eller prøvde å finne det på Instagram heller. Men det ligger jo sikkert en del stramme mannfolk med strange speedos og fremhever både det ene og det andre. Ja, ja. Men da tror jeg på en måte at hele underlivet er på en måte dekt. Mens på de kvinner jeg har sett, så har liksom Instagram sier at det kan få lov til å ligge ute, fordi kjønnsorganet er dekket til, og så er det en tynn trus. Du ser alt gjennom, du ser kjønnslepper, du ser alt sammen, men det er jo dekket til da. Mm. Og det tenker jeg at, så det som er provoserende er det at du får prakka dette her i trynet uten at du ber om det. Du trenger ikke å klikke deg på en pornoside da. Mm. Eller sette inn en DVD eller hva det måtte være for å altså du trenger ikke å oppsøke noen seksuell aktivitet, du får det bare kastet i fleisen. Ja. Og Twitter også, de har jo, det ligger jo masse, Twitter har jo blitt kåret til en av verdens største pornosider, for det ligger altså så mye videoer der ute, altså pornofilmer. Yes, mm. Som ikke de har sjans til, liksom, det kommer så, ja, det ligger det er så mye der. Volym, ja. Liksom. Jeg vet ikke om de har fått noen nye retningslinjer for nå, men sist jeg leste så var det jo, så er det liksom fritt vilt da. Og så vet du at barna våre skal jo inn, de er inn på, ja, Twitter, jeg er ikke helt inn på Twitter, men på Instagram og sånn, det er jævlig kjipt å tenke på at datteren min på 16 år skal få slengt kjønnslepper og hva skal man si for noe unaturlig skjønnhetsideal i fleisen mm. uten at hun ber om det liksom. Det som er så funky med internett er jo at det er en ting man liksom får servert i feeden din mm. av Facebook, TikTok, Insta, for det er liksom mm. det bare ramler opp da. Mm. Det er jo sånn noen som ikke får kritikk er for eksempel Google, og de har jo ikke sjans mm. til deres forsvar da. Men hvis du bare søker på hvilket som helst stygt liksom, på en måte, ja. Eller vulgært ord eller noe drøyt da, ja. Og så uansett hva det er, og på en måte om det er liksom, jeg tror nekrofili, så finner du det også. Ja. I et Google-søk liksom. Ja, er du gæren? Altså, når jeg skrev hovedoppgaven min om pornografiens negative påvirkningskraft, så var det, Google var kjempelett. Og der får du opp altså, voldelige seksuelle handlinger, og damer som blir hengt etter taket, og strupetak og blod, og mm. pikk i monitor liksom. Det er ganske brutale ting, så det... Og det er jo en av, jeg også tenker på som influencer da, ja. Så får man jo ofte mye kritikk, ikke sant? Og så tenker jeg at, ja, sånn som Pornhub og YouPorn og de sidene her, det er jo, det vil jeg si at det er verdens største influensere. Mm. De påvirker folk mer enn noen andre. Det kan jeg si, pornobransjen har jo vært det liksom siden valget av, ja, som vi sa i VHS. Ja, de har, ja. Det var de som bestemte at det skulle ja. Bli VHS foran et annet format, ja. Sånn helt tilbake på 70-80-tallet da. Og de påvirker oss så sinnssykt, men de skal liksom ikke stå til ansvar da,
for det de påvirker oss med, og som seksolog så ser jeg jo de negative konsekvensene av pornobruk da. Mm. Så jeg synes det veldig rart at ikke... Men ser du noen positive konsekvenser av pornobruk da? Ja, herregud. Altså, for det første må jeg si porno, jeg bare tenker på minoritetsgrupper da, som har hatt mye skam kanskje knyttet til sin seksuelle legning og seksuelle preferanser. Mm. Altså tenk så, og når man har vokst opp før i tiden med kristne konservative holdninger, og eller konservative holdninger generelt, hvor befriende de har vært og sett filmer som viser den seksualiteten du selv identifiserer deg med da. Mm. Og hvor flott det må ha vært å ikke føle seg alene eller unormal eller ekkel på noen som helst måte. Det må jo være den vildeste følelsen da. Tenk deg liksom, det er helt du får piskeslag hvis du ser på den videoen her. Altså, ja, da må det være ganske heftig å se den videoen, tenker jeg. Ja, ja, ja. Og så, men så tenker jeg at allikevel så ser du den og så bare, fy fader, det jeg er normal. Mm. Jeg er like normal som alle andre. Jeg er et menneske altså, som liker den type ting. Og alt for dette med fantasier og ikke minst kreativitet. Man blir kanskje litt kreativ i senga, både alene og med partner. Og så er det fint for de som er alene. Mm. Og få stimuli, de som er handicappede, ikke minst. Mm. Så porno har masse fint, men det har bare utviklet seg til å bli noe innmari stygt nå da. Mm. Men hva vil du gjøre med det da? For altså, det finnes jo ting i porno ting som du sier altså, er bra som for grupper, men det er jo også ting for porno som på en måte ikke er pornobransje. Altså, en enorm del av porno nå er jo det hjemmelagde pornoen. Ja. Og til og med så finnes altså, det er jo sikkert en ganske liten andel da, sånn feminisert porno som er liksom kvinnelige regissører og så videre og sånt. Og. Ja, der har du jo. Du har blant annet en side som heter Make Love Not Porn, og den, ja du kan le. Nei, jeg noterer. Det er jo make love. Make love, not porn. Og det er jo jeg som seksolog veldig opptatt av, da, at vi skal, altså, ja, kjærlighet fremfor porno. Ja. Og det ser vi jo nå, at vi som samfunn, vi er jo et resultat av pornoen. Altså, vi bare gjør sex fremfor å være til sted og ha sex her og nå. Vi bare gjør det vi ser og har blitt fortalt gjennom sosiale medier og porno hele tiden. Så alt blir veldig sånn statisk. Mye ræva sex ut og går, fordi vi etterligner porno. Og pornoen kommer ikke til å forsvinne, tror jeg. Den kommer til å være der, men det er desto viktigere å lære i hvert fall den yngre generasjonen da. Mm. Om ikke bare at det du ser på TV eller på film der, det er ikke sånn det er i virkeligheten, men bare det med menneskeverd og kvinnesyn, ikke minst. Det er altså, heterofil porno, det er den kategorien som inneholder mest vold mot kvinner av noen andre sjangere. Og når du ser på porno også som omhandler altså man to man, kvinne til kvinne, eller spesielt homofil porno da, altså mann og mann. Mm. Jeg liker ikke helt å si homofil, for du behøver ikke å være homofil for å like. Det er bare homoseksuell porno. Ja, homoseksuell porno, guttesex. Ja. Så er det jo veldig få av de gutta der som er homoseksuelle eller homofile. De gjør det fordi det er godt betalt. Mm. Og det er ikke mange som vokser opp, tror jeg, som små og tenker at er det noe jeg skal bli, så er det pornostjerne. Mm. Det er det jeg har lyst til å gjøre. Og det er mye av det jeg leser om og skriver om også. Dette er med porno, stripping, prostitusjon og så videre. At det er liksom... Det henger sammen. Alle sammen får betalt for å selge kroppen sin. Og pornoskuespillere, det er prostitusjon. Det er mennesker som får betalt for å knulle, rett og slett. Ja, ja. Altså, det er jo på en måte, du kan godt si at du også begynner gjerne på Instagram, da. På en måte at du får det kikket, det der... Ja, liksom, kanskje jeg skal ta bilder av rumpa med. Og så bare sånn, oi faen, 10.000 likes, ja. Så kjenner du bare sånn, dette her var jo ganske gøy da. Ja. Og så bare liksom på en måte bretter den verden seg ut. Vet ikke om du kommer i kontakt med folk, eller bare at du faktisk greier. Men det er på en måte at når du kommer inn på det sporet der, som er sånn interessant, sånn bekymringsverdig, jeg har jo to døtre selv, liksom. Og tenker bare sånn, faen, så på en måte når de kommer inn, hva tenker de liksom når de ser liksom, de første møtene de kommer på et feil Google-søk, og så kommer alle thumbnailene opp, liksom, og så bare sånn, hva er det der, liksom? Hva er det som skjer her? Og hvorfor får hun nabojenta liksom, alle gutter er så interessert i henne. Ja. Hun har en egen sånn Instagram-film. Hva er Instagram? Liksom? Og så bare, den der synes jeg, det gruer jeg meg til. Altså. Ja, det er skummelt, og så ser vi at vi jenter, eller jeg husker meg selv som unge i hvert fall, at det var veldig stas med denne oppmerksomheten, fordi du blir sett og anerkjent. Alt er jo liksom konkurranse når du er på ungdomsskolen, om du er gutt eller jente, det har ikke noe å si. Da. Nei, det har ikke noe å si. Og så tror jeg, vet ikke om vi jenter kanskje har en lavere terskel for å, fordi at gutta er kanskje, hva skal man si, flinkere da, til å kommentere hva de liker sånn visuelt. Med, så er det jo med eldre gutter da, når de er yngre.
Veldig ofte, ja. Og det jeg må bare si, jeg har hatt ganske mange klienter, kvinnelige klienter, som forteller om dette her da. Mm. Seksuell omgang og så videre med eldre gutter, som de snakker om som at det var liksom dårlig one night stand, men når vi virkelig graver i det, så er det jo et overgrep som har funnet sted, men som de ikke helt skjønner at det har funnet. Ikke sant? De har blitt skjenka med alkohol, og så har han uttrykt at han synes hun fin, hun har kledd seg, og så har hun egentlig ikke, hun sa, veldig mange sier at nei, jeg sa jo ikke nei, men jeg sa ikke ja, jeg bare lå der, hun var jo kjempefull. Mm. Og så er liksom bruk og kast på de jentene der. Og når jeg da forteller at er du klar over hva kroppen din egentlig har blitt utsatt for? Du har gjort, altså det er, ikke hun har gjort noe, men den har blitt utsatt for noe som den egentlig ikke har lyst til, eller som du ikke har gitt samtykke til. Mm. Så bare, dette her er et utemmelig tema, jeg kjenner at jeg har så mye, jeg klarer ikke å forklare det sånn i rekkefølge en gang. Jeg bare kjenner at det er så viktig å prate med barna våre, da, blant annet. Om ikke bare kropp og seksualitet, men om porno også. Mm. For den kommer til å være der. Interessant. Ja. Fordi, la oss si at gutter da, og jeg har, ta anekdotisk eksempel meg selv. Mm-mm. Så måtte jeg vokse opp med porno, at jeg fant porno selv. Da. Vi kom liksom, datamaskinene kom, internett kom nesten samtidig da vi var 12-13 år. Mm. Første vi gjorde når internett kom, var liksom å søke på Pamela Anderson. Ikke sant? Mm-hmm. Det var på en måte sånn automatikk i bare som hvem har, liksom, hva skjer? Mm-hmm. Dette her, liksom, det var liksom det mest spennende du kunne gjøre ved siden av å spille dataspill. Liksom. Og liksom bare hvordan liksom kommer man liksom det føltes veldig naturlig å prøve å feile som gutt uten å liksom, vi hadde ikke noe seksualundervisning på skolen, det var liksom ingenting, vi visste ingenting. Mm. Det var liksom på en måte sånn som det egentlig alltid har vært da, i alle årtusen. Liksom, på en måte. Gutter finner ut av sin greie, hva skjer hvis dette skjer, hva skjer hvis jeg liksom står og runker litt, hva skjer hvis jeg fortsetter med det her. Jeg svimte jo av første gang jeg runka. Gjorde du? Herregud! Ja, det var sånn, jeg bare sånn der, hva skjer egentlig? For aldri var, vi hadde sånne sanger som han hadde runka, og da skjedde det. Så bare sånn, hva er runking? Ja, hva er det for noe? Jeg har ikke noe sted jeg kunne liksom oppsøke det. Nei. Det sånn, jeg hadde radio og kassettspiller, og liksom det var informasjonen. Herregud, du høres så gammel ut. Så gammel er du ikke, men. Bytte til. Så jeg bare sånn, ok, men det bare, da runker jeg, se hva som skjer. Liksom. Ja. Og så liksom svartna jo helt, liksom, blodtrykk, liksom, trykkfall i kabinen. Ja. Og så bare rett i, du runka deg gul og blå, rett og slett. Rett i badekarret. Nei! Så det var jo min... Nå ble det varmt her, Iselin. Våkna du av deg selv, eller var det foreldrene dine som fant det? Nei, det var mer sånn som bare sånn... Du må liksom bare holde deg fast. Ja, da. Ja, ja. Men jeg husker bare sånn... Det er jo sånn til anekdoten da, til at det er sånn bare... Man, utforsker, i hvert fall som, jeg tror veldig stor grutt, som gutt utforsker på en måte, man gjør alt feil til man finner en rett måte, og så er det liksom, de tror jeg, guttene som jentene ser tidlig alder, er liksom de mest populære, tryggeste, de som debuterer grisetidlig, og får alle damene i starten da, for jeg husker også, det var sånn, noen få gutter, som sånn, var liksom innom alle jentene, liksom på tidlig stadiet, mens resten av guttene var liksom, hvordan, hva skjer, hvordan gjør de, og hvordan snakker de med, så var det liksom sånn, et stort sånn der, sprik, ja. Veldig stort sprik da, mellom gutta der. Ja, ja jo, det, men det er jo litt sånn som det kanskje er i voksen alder. Også, på en måte, det er jo få menn som får de fleste, som har de fleste kvinner, selv i voksen alder også. Men det var liksom, hele seksualitetbiten, var, det var sånn, jeg kunne aldri gå og snakke med mine foreldre om tingetang, prevensjon. Liksom, det der var liksom et spill man utforsket selv. Mm. Kanskje begynte å snakke med kompiser om det, liksom, 13, 14, 16, 17 års alder. Jeg husker ikke helt. Men hvor sprøtt er ikke det å tenke på? Da vi er alle sammen født med en seksualitet, og så skal du bare finne ut av det selv. Altså jeg synes jo det er jo... Det er jo sånn vi er lagd da. Ja, det er jo sånn det, på en måte naturen også bare... Ja, og det er nettopp en av de tingene jeg har fått veldig mye kritikk for, fordi at jeg prater så åpent om kropp og seksualitet med barna mine, og jeg deler også det jeg snakker med barna mine om til følgerne mine da. Og så har først kritikken gått på at herregud, hvordan kan du ha den samtalen med barna dine? Det er jo overtramp. Hva barn har døtre du også? Eller? Jeg har to døtre. Ja. Så jeg har en på 3,5, og så er jeg en som blir 8 nå. Mm. Og jeg merker allerede nå at hun på 8 år begynner å synes at de samtalene er kleine. Og da er jeg veldig glad for at jeg startet med de samtalene allerede fra hun var 4-5 år da. Hvordan ville du angrepet det hvis det var gutter da? Ville du gjort det på nøyaktig samme måte? Ja. Vil du det? Mm. Tror du... Altså, er det det å liksom fortelle kanskje døtre eller jenter
och snacka om sina tingene, om det är farligt morsom gör det, sannsynligvis mor. Mm. Är det på något liksom en moderne problematik som har kommit upp att man må passa på mycket mer som jente än det guttene må? Nej, ja, jag skönner vad du menar för vi blir ju alltid upplärt att vi jenter måste passa oss, liksom aldrig gå alene hem från byn, inte klä dig sån och sån och sån, inte sätta dig i situationer där du kan bli utsatt för nå, till prevention då. Till prevention allt sammen, liksom det är väldigt mycket ansvar som vi lägger på kvinnor för och jenter för att passa på att de ska vara trygga. Mm. Och så glömmer vad med gutta, ska inte de också få en lika stor lärdom i att ta vare på sig själv men också hur man tar vare på jenten i samhället. Och det är också en av grunderna till att jag också syns det är viktigt att prata med barna om bland annat porno. Det handlar inte bara om den sexuella biten, men hur man behandlar medmänniskor. Då. Mm. Och då speciellt en partner eller en sexuell partner. För det är inte mycket kärlighet i pornon, för att säga det rätt ut. Och det blir ju bara grovare och grovare. Och på Pornhub nå så låg ju faktiskt nå ute i 6 månader en video av ett spädbarn som blev våldtatt i bleier. Och hon jenta som såg det, hon var 16 år och det var henne själv. Och det låg ut i 6 månader för det blev fjärnat. Och det är såna ting jag menar att då må Pornhub ta ansvar. Och det gör de inte. Så jag är lite sån att porno, jag hejar på porno, men hvis du först ska gå in och se på porno för exempel så husk vilka sidor du stöttar, för det är inte någon hemlighet att det är mycket människohandel och mycket utnyttjelse. Mm. Av unge kvinnor och barn och människor generellt inför porno, så kan du säga att folk är där frivilligt, men vad är egentligen frivilligt? Och därför syns jag det är viktigt också att prata med barna så tidigt, för när du snackar om att du googlade och sökte upp ting eller alltså man utforskade, ikke sant? Och Pamela Anderson, det hör ju självklart puberteten till och den ungdomstiden till. Jag husker jag hade en föreläsare som sa det att hon hade sett att sonen hade skrivit boobs. Ikke sant? Och han var väl bara 8 år eller något sånt nå, och skrev boobs, och det första hon hade gjort var att bara gått till han och sagt att gutten min, det skrivs med 2 ord, boobs. Ja. Då får du boobs, ikke sant? Och då fick han helt då fick han boobs, och för att det är helt naturligt, vi är nyfikna på kropp och sexualitet, det ska ju fortsätta vara, och allt kommer till att vara tillgängligt där, men det är bara därför viktigt att vi berättar barna hvordan realiteten egentlig er, og hvordan kjærlighetslivet og hvordan relasjoner fungerer overhovedet. Ja, men er det mulig på en måte farge, kan man da sette altså på en måte, tenk deg at greit at du forteller dine barn liksom på en måte erfaringer, du har et sunt liv, du liksom er i et sunt forhold, du er ressurssterk, skal alle foreldre altså, på en måte, det blir veldig, hvis man skal liksom si at anbefale alle foreldre med sin bakgrunn og sine meninger og sin liksom persepsjon på seksualitet til liksom bare, dette her er sånn du skal behandle partner, og fordi basert på mine egne opplevelser, det er på en måte det er vanskelig, og så er det er jo en umulig oppgave, vi kan ikke altså, men tror du ikke på liksom livets lære i seg selv? Ja, se jo hva du har gjort med meg da, livets lære, når det kommer til kropp og sex da. Og jeg vil ikke at jentene mine skal gjøre det samme da som meg, jeg vil heller at det, og mine foreldre, vi har hatt et veldig åpent forhold, pratet om alt innenfor, altså vært veldig sånn, ja, det har vært altså, liberal stemning da, det har ikke, altså veldig liberale foreldre, det har ikke vært noe flaut å prate om ting og tang, men allikevel så seksualundervisningen har varit totalt fraværende, och den undervisningen, eller det pappa jag husker skulle lära mig, det var väldigt ofta detta här med beskytt dig, bruk kondom, inte ha sex bara för att ha sex, men liksom och hela den biten, men det är väldigt lite som handlar om som kvinna då och som mamma till 2 jenter som handlar om kvinnlig nytelse då. Och det att ta ansvar för egen sexualitet, och alltså jag har haft väldigt mycket sex som kun har gått på och please partneren, altså please mannen, og please gutten, og å være hun kule, råe, dørtige dame i senga, for det forstod jeg jo veldig tidlig at gutta synes var rått. Glemte meg selv helt. Jeg satt jo ikke som tenåring, jeg og fortalte gutta hvordan jeg likte ting, og hvordan skulle jeg det? Jeg visste det jo ikke. Jeg visste jo ikke selv hva det var jeg egentlig satte pris på. Og det vil ikke jeg at jentene mine skal gjøre. Og forskning viser jo det at barn som har fått som har snakket mye om dette med foreldrene sine da, om kropp og sex og grenser og hele den biten her, de debuterer mye senere seksuelt,
Og de gjør det mye tryggere, altså både med tanke på at de bruker prevensjon, og at de gjør det med en person de stoler på. Da. Mm. Og så er det jo forebygging av overgrep. Da. Jeg tror et universell regelprinsipp er at det er en type prevensjon tidlig alder, fordi ja, det er jo selvfølgelig en kostnad for gutten også å gjøre noen gravid i ung alder. Mm. Men det er jo et eller annet også, på en måte, med biologien her også, at, og samfunnet, at en mann kan si sånn, ja, men jeg vil ikke ha noe med det å gjøre. Mm. Og basically så slipper han å ha noe med det å gjøre, bortsett fra på økonomisk plan. Da. Mm. Mens en jente som blir gravid i tidlig alder har jo en enorm emosjonell, økonomisk og liksom, karrieremessig konsekvens av å ikke passe på. Så liksom, kostnaden er, liksom, det er ikke symmetrisk liksom, sånn konsekvens av liksom viktigheten. Altså, jeg er helt enig, men jeg sliter litt med den der, liksom, skal man, hvor djupt skal man gå inn i, utover det, tenker jeg, som på en måte er sånn, helt åpenbare prinsipper, at liksom, behandle folk bra, bruk, ikke drikk for mye alkohol, ikke, liksom, ikke bruk prevensjon. Men til det liksom den der, den livslæren og den smerten, og, nå vet jeg ikke helt hva liksom, din egen historie er på opplevelsene, men hvis vi går liksom, litt mer på makronivå da, og tenker, hva er det, hva er alle kjipe opplevelser man har med kjæreste, det man blir dumpa, det man blir virkelig bare blitt, kanskje blitt cheetah på i flere år, altså alt av sånne negative historier, som man jo også på en måte, litt sånn som negative ting i livet, man lærer jo også på den smertelige måten på en måte, av liksom, og det så sier det sånn kompiser som aldri har hatt forhold, sånn, og bare vente til liksom, de skal gå inn i forhold når de 36 år, og ha det gøy ordentlig, liksom, lande livet litt først. Det er sånn, bare, ok, men vet du egentlig hva i forhold går ut på? Liksom? Har du ikke lyst på å ha den erfaringen at du har liksom, okay, enten fucket opp og mistet jenta, eller fucket opp og blitt lei av noen, og du vet liksom, på en måte hva du egentlig, hvem du skal tilbringe resten av livet med, enn å liksom, gå inn i første forhold og håpe at det skal funke helt til du blir 80. Liksom. Livet, ja, og det, jeg er veldig enig i det, og jeg forstår det, og jeg forstår også at noen ting må man jo bare, det er noen ting man ikke kan forberede barna sine på, det må de bare, altså man kan forberede dem, men altså, de må bare gå, de må gjennom den smerten og de kjipe tingene, og det som ikke dreper deg gjør deg bare sterkere. Men når det kommer til alt dette her som handler om sex og grenser, ikke minst, så jeg forstår at det er vanskelig for foreldre å ha denne praten med barna, men det er nettopp derfor seksologer er inne i bildet. Da. Mm. Jeg synes seksologer skal på barneskole, jeg synes seksologer skal på ungdomsskole og på videregående, og ha seksualundervisning. Og jeg har vært på ungdomsskole, hadde forelesning for hele 8., 9. og 10. trinn, og de sa at nei, men vi har hatt seksualundervisning, så dette her var jo ikke noe stress. Og når jeg var ferdig, så sa de, nei, vi har ikke hatt seksualundervisning overhovedet. Hvem er det som gjør det, liksom, hvis ikke seksologer gjør det? Nei, hvem er det som gjør det da? Er det liksom folk på skolen bare, eller ja, det er helsesøster-type nivå? Ja, eller naturfaglæreren eller noe, og det er dritkleint. Jeg husker jeg hadde en knusktørr naturfaglærer som flassa på hodet, ikke sant? Så skal han stå der og snakke om pubertet og sex, og det går jo veldig, da blir det veldig sånn der, veldig clean, liksom faglig, ikke sant, veldig sånn. Og det er alt for dårlig seksualundervisning, det er det. Og jeg vil jo allerede helt, jeg tenker at man skal begynne helt ned i barnehagealder og snakke med barna om kropp og sex. Og da får folk helt bakoversveis, fordi ordet barn og sex i samme setning, det får folk helt som frysninger av. Men så er det sånn, man tilpasser det barnets alder, eller barnas alder, og barnas kognitive utvikling. Det er ikke snakk om at man skal snakke om deep throat til barnehagebarn, ikke sant? Det første man kan gjøre da, det er å lære barna å sette ord på kjønnsorganene sine, eller navn på kjønnsorganene sine. De lærer om fingre, nese, munn, øre, øyne, så hvorfor ikke vagina og penis? Og dette her er jeg opptatt av med tanke på forebygging av seksuelle overgrep, og at barna skal vite hvor grensene går. Det holder ikke å si til et barn i barnehage at det er ingen voksne som skal ta på tissen din. For at det er voksne som kommer til å ta på tissen i løpet av barn. Du skal skifte bleie, du skal smøre salve, du skal skylles, kanskje du har fått sand inn i bleia og trusa di. Altså. Så hvordan skal barnet vite at okay, dette er greit, dette er ikke greit? Så du må være såpass konkret at ja, tissen din er tissen din, det er ingen voksne som skal kysse eller sleike på tissen din, og det er kun, de har kun lov til å ta på tissen din hvis de skal tørke deg, hvis de skal ta på salve. Altså, hvordan skal barna ha et språk for hva som er galt hvis de ikke lærer å prate det språket? Da? Og det er liksom den første steg i, med tanke på at jeg må prate om kropp og seksualitet og grenser.
Og så viser jo også forskning at, at etter at barnet har fylt sånn 9-10 år, så er det vanskelig å ha disse samtalene med dem, for da, begynner de å, da blir det kleint å prate med dem om det. Ja. Så hvis du har hatt disse pratene, hvis du har hatt denne praten, så synes de kanskje at mamma og pappa har kuttet det, men du har liksom allikevel hatt den. Mm. Og datteren min på 8, altså hun hadde, de skulle ta med på skolen, skulle de ta med en stor gjenstand og en liten gjenstand. Og da hadde jeg glemt den oppgaven, så vi hadde ikke funnet fram noe, men hun hadde tatt med seg en drue, det var en liten gjenstand, og så hadde hun tatt med seg modellen min av klitoris. Og bare, det er den store. Og jeg bare, og klitoris, hun er jo dritsvær, hun er jo mye større enn det man tror, men den modellen er ikke, så, den er jo naturtro, så den er jo ikke, den er jo ikke, men det var liksom bare, hun har bare fått med seg at klitoris, den er stor, og hun er helt rå, så hun har tatt med den, og jeg bare, jeg ble så stolt. Ja, ja. Og hun har stått der, og så, så sa hun det at hun syntes det var veldig rart, for hun fikk ikke lov til å prate noe mer. De andre fikk jo lov til å prate om Bamsen Nuffe og byggeklossen som de hadde tatt med, ikke sant, som de viste. Men hun liksom, hun sa, ja, druen spiste jeg jo opp, så den skjønner jeg at jeg ikke kunne prate så mye om. Men klitorisen fikk hun ikke lov. Hun fikk, liksom, sa liksom, det er en del av jentetissen. Da. Mm. Og da skjønner jeg at lærerne blir litt sånn, ja, takk til deg, Hinglin. Da, men da tenker jeg at hun har i hvert fall, når jeg da skal prate med henne nå når hun blir eldre, og hun synes det er kleint, så har hun allikevel kunnskap da, og forståelse inne. Så det tenker jeg at det, og jeg skjønner at det er kleint for foreldre å prate om det, men at man kan... Hvorfor skal man trekke grensene der da? Hvis en gutt kommer liksom, dette her er en dildo som vi fant nede i skuffen til mamma og pappa, den er, ser ganske like ut pappa sin. Ja, ja og det er veldig interessant det der, for at det er jo noe vi som seksuologer setter oss inn i, ikke sant? Hvor går grensen mellom normal og abnormal oppførsel hos barna? Ikke sant? Altså, hva er det som tyder på at okay, dette er et barn som kommer fra et hjem hvor de prater åpent om ting, kontra at dette er et barn som tydeligvis opplever noe som ikke er bra, kanskje seksuelle overgrep og så videre. Og da har man et sånt hefte da, som heter, det heter Trafikklyset, som jeg også synes at alle skoler og barnehager burde ha. Og der står det veldig beskrevet grønt lys, det er liksom sunn, frisk adferd, gult lys, det er da må man varsle rødt lys. Mm. Og så står det også beskrevet da, fra 0 til 5 år, fra 5 til 10, 10 og så oppover hele tiden. Men det er vanskelig. Ja, det er dritvanskelig. Det er kjempevanskelig å vite hvor den grensa går. Jeg har hatt klienter hvor det har vært en mamma som har vært bekymret fordi sønnen da har kommet hjem og fortalt at han har hatt en seksuell lek med en nabogutt. Og dette var unge barn, og han hadde fått ting inn i rumpa si, og moren var veldig lei seg, og herregud, sønnen min har blitt utsatt for et seksuelt overgrep. Og så er det sånn, ok, hva skjer nå, hva skjer med den andre gutten min? Så vet man jo da at okay, da, de fleste seksuelle overgrep blir jo ofte gjort da, i nære relasjoner, og ofte da av barn også, mot barn. Og så kan man jo begynne å lure på hva er det som gjør at en 12-åring tenker at dette er greit, et eller annet sted har den det fra. Så enten så er det jo påvirkning av porno blant annet, eller det at han selv, eller hun selv, blir utsatt for noe som de ser på som normalt. Så i den situasjonen så ser man jo ikke bare på hva som har skjedd akkurat der og da med de to barna, men hva som er årsaken til at dette skjer. Fordi at barn er nysgjerrige på hverandre, det er helt naturlig. Og denne doktorleken, ikke sant? Hvor de tar av hverandre buksene, du får se på din tis, og jeg på din tis, at de tar litt på hverandre. Oi, selvfølgelig, de er i den der anale fasen, og den der orale fasen, hvor de synes dette er veldig spennende. Og vi er jo mennesker, selvfølgelig, det er sånn vi er nysgjerrige. Og da er det viktig at man forstår forskjellen da, på hva som er grei og akseptabel adferd og ikke. Men morsom fikk noen flashback nå til barnehagen, hvor vi sto bak en låve, og det skulle alle stå og vise tissen til hverandre, gutter og jenter liksom. Jeg kan ikke liksom gjenkalle hva på en måte, om det var en slags riktig eller ikke følelse, det var bare noe man gjorde på en måte, og jeg visste liksom på en måte ingenting om det. Men det jeg også kom til å tenke på når du... Det der med den der danske filmen, har du sett det med han, hvor han er barnehagelærer, og så har han veldig god kontakt med en ung jente på 4-5 år, ja, som er på en måte litt sånn
hun veldig glad i han da, ja. På grensen til forelsket glad i han, ja, ja, ja. Så må han begynne å ta hånd om andre barn ja. I stedet, eller andre ja. Jenter, så blir hun sjalu da, ja, ja. Og går helt liksom i depresjon ja. I en alder av 4-5 år, fordi han begynner ja. Å ja, leke, mm. altså ta seg av andre barn da. Mm, mm, mm. Og da begynner liksom, litt som det farlige spillet, liksom, på en måte, hvordan skal man tolke hvordan barn liksom har mm. Oppfatter den her, fordi hun kan liksom uttrykke for at det var noe gærent, mm. at det var noen i voksne som hadde gjort noe, mm. og så går man inn i en sånn confirmation bias-samtale, som nå mm. egentlig er ulovlig. Jeg husker ikke helt hva reglene på det, for det ble en slags regelendring på det, men det er ikke lov til å spørre barna om på en måte, eller lede de inn mot mm. noe kriminelt, da, mm. eller mot at et pedofili-spørsmål. Mm. Ja, enig. Fordi det, altså, den historien der endte jo det, basert på en sånn historie at han mm. Han blir jo mistenkt for å fikle av ja. Henne, liksom, fordi hun pekte på de punktene på bamsen og så videre. Ja, ja, ja. Og det der er litt sånn der... grusomt, vet du. Og liksom som de to guttene, som en putter den opp i rumpa, så på en måte sånn der, hva er intensjonen, hva er leken, hva sier liksom han ene gutten, hva tenkte han andre gutten, hvem var liksom pådriveren, det er liksom helt umulig. Og skal også avhøre etterpå, det er minefelt da. Ja, det er minefelt, og det er veldig viktig det du sier der, liksom, at man ikke legger ordene i munnen på barna, ikke sant? Med at man fører dem inn i at det skal ha skjedd noe kriminelt, noe straffbart nå. Men det er nettopp derfor det er så viktig at man har en åpen dialog da, med barna om alt, så det er lettere for dem å sette ord på ting. Det var jo nylig nå en sak også, som sto, var det i VG da, om denne jenta som fortalte at faren hennes forgrep seg på henne. Mm. Og hun også var jo bare, var vel 4-5 år eller noe sånt nå. Og hun sa det orett, mor og far var skilt da. Men hvor systemet da brukte veldig lang tid da, på behandlingstid, så hun ble jo da sendt til faren sin i mellomtiden. Mm. Og moren fikk beskjed om å ikke si noen ting, fordi de da skulle undersøke hva som faktisk skjedde, og ikke røpe far at det var en etterforskning på gang da. Og tenker, herregud, så forferdelig som mamma da måtte sende barnet sitt av gårde til en potensiell overgriper. Mm. Du vet ikke hva som skjer med barnet ditt. Barnet ditt har sagt hva som skjer. Altså, så det er jo forferdelig, og det er forferdelig vanskelig, og det er, tenk så forferdelig hvis det er sant, og man sender barnet sitt av gårde. Tenk så forferdelig hvis det får konsekvenser for far, og så er det ikke tilfelle i det hele tatt. Mm. Men dette er jo en av tingene som har gjort at jeg har valgt å studere det jeg gjør da, for å sette meg enda bedre inn i disse sakene her, for det er veldig vanskelig. Men tror du den bevisstheten liksom, og den seksuelle bevisstheten av å snakke med barn i veldig ung alder, kan det backfire da? Er det ikke liksom en fare for at... Ja, det er veldig mange er redde for da. At tenk hvis noen får høre her at altså kommer barnet på skolen eller barnehagen og snakker om vagina og penis og hele den biten der, og at man plutselig da skal få en telefon fra skolen eller barnehagen da, om at det var det som egentlig skjer hjemme hos dere, og det har jeg hørt flere historier om at det har skjedd. Ja. Og det sier også kanskje litt om oss som samfunn da, at vi synes at dette her er så skummelt, at vi får litt sjokk når noe, men da må jeg bare si at det er bedre å være føre var enn etter snar da, om man har, og det har jeg sagt i barnehagen nå, at dere får si fra, altså om for alle foreldrene i barnehagen, at hvis dere, jeg ville heller satt pris på at dere mistenkte noe, og så gikk vi en runde på det, enn at dere ikke hadde gjort det i det hele tatt, i frykt for en ekkel situasjon mellom foreldre og barnehage da. Det er jo barnas beste som er i fokus, uansett. Men det er veldig vanskelig, det er kjempevanskelig, og det er derfor jeg synes det er viktig at seksologer kan få tilgang da, og få lov til å undervise, ha seksualundervisning. Hva tenker du grensa går da? Altså, er det en viss alder, eller vil du se an barnet sin modenhet? Eller så, fordi ja, det handler mye om denne kognitive utviklingen, og det gjør det også hvis man ser på situasjoner i en barnehage for eksempel, hvor noen har leiket denne doktorleken, stått bak loven og dratt av hverandres bukser og sett, og så er det jevnaldrende barn, så er det liksom, men er det plutselig en som går i siste året, eller skal ut, eller går i første klasse på skolen, og et barn, så man skal se aldersforskning, og så også på denne utviklingen da, kognitivt, om det er, for noen er jo veldig modne for alderen, andre ikke, så det er mange hensyn å ta, men jeg tenker allerede i barnehagealder at man skal snakke med barna om kroppen, om hvor flott kroppen er, og grenser. Mm.
Jeg opplever at de kan navnet på kjønnsorganen. Da. Jeg vet ikke om de får det fra bøker, eller om barnehagen har blitt liksom flinke til å prate om det. Ja. Eller. Men, det er en fantastisk bok som heter «Hvordan man lager baby» av Anna Fiske. Og der hun det er til barn. Kan man bare gi det til barna, og så bare håpe at de finner ut av det? Nei, les den sammen. Les den sammen. Men der de tar for seg alt, hvordan man lager et barn, hvordan noen mennesker ikke kan lage barn med penis og vagina, og hvordan mann og mann kan få barn, hvordan kvinne og kvinne kan få barn, og så forskjellen på, da, på kjærlighet og sexing, da, ikke sant? Og det å være intim med noen, og det å ha sex, og da er det forskjellige tegninger. Da. Hvem av disse her sexer, ikke sant? Wow. Og så har de da, så ligger de kålete tegninger, veldig fine tegninger, og så er det noen som bare går hånd i hånd, og så er det noen som sitter og spyr, noen som kysser, og så er det tegninger av to nakne mennesker da, med penis inn i vagina, ikke sant? Og så står du, ikke sant? Wow. Så skrevet, ja, ja, ja. Altså, men er det... På hvilket grunnlag vet man liksom, statistisk eller vitenskapelig eller undersøkelse at det er den måten å gjøre det på? At det er en bra måte å gjøre det på? Nei, man ser jo bare det, at det som jeg snakket om i sted, at barn som har hatt denne dialogen med enten foreldre eller noen andre, de blir mye mer tryggere seksuelt. De debuterer mye senere seksuelt og mye tryggere med kondom og med en partner som de stoler på og er trygg på. Så, og også at de da, det forebygger jo overgrep, altså kunnskap er jo makt. Så det er vanskeligere for en overgriper å begå seksuelle overgrep på et barn som vet hvor grensene går. Fordi overgrep skjer jo ofte i nære relasjoner, og det overgriperen ofte betrygger barnet med er jo at dette her er kjærlighet. Dette her gjør jeg fordi jeg er glad i deg, og fordi jeg elsker deg, og det vi gjør her nå, det er helt naturlig. Jeg hadde en gjest i min egen podcast, G-punktet, hvor hun sier at hun skjønte ikke hva hun var blitt utsatt for før etter overgrepene var stoppet. Ja. For da snakket hun med en venninne, og så sa hun, nei, har ikke du sex med... Og så reagerte venninna bare, hæ? Det der er ikke vanlig. Og da skjønte hun at, ok, shit, det er ikke vanlig. Så, ja. Det kan være noe i den der... Nå kanskje jeg snakker mest for gutta sin del, fordi det er litt den der naiviteten av liksom sitt første ligg, da. Liksom få bli kvitt den der jomfrudommen, som jeg jo i ordets rett forstand blir kvitt. Da. For gutter så er det liksom bare komme i gang. Da. Ja, ja. Og det er jo, og som man hører da, før man mister jomfrudommen, at den første gangen det er bare dårlig greier. Det er liksom bare, det er ikke noe... Og det er litt den der, øker man den skummelhetsterskelen på begge sider der, hvis man liksom er sånn, ikke har den litt søte naiviteten, og ikke, at man ikke helt vet hva man går inn i da. Sånn første gangen, at man liksom kløner, vil få det til å se bittelitt ut som en kanskje pornofilm, eller et eller annet sånt der sånn, at er det, kan ikke det også være en sånn farlig tap av liksom, at man er nesten litt sånn teoretisk, superopplyst på det, før man i hele tatt på en måte, og det setter begrensninger for at man tør å eksperimentere, og at man da får veldig sånn høye skuldre, kanskje sånn skjold som gjør at man egentlig bare blir forsinket eller liksom dårligere på seksualiteten sin, da, for at man er så bekymret. Ja, jeg forstår hva du mener, og jeg ser hvor du kommer fra, så det blir jo veldig da kanskje at man er redd for at det blir veldig sånn klinisk og faglig sex, i stedet for å bare være til stede her i nuet. Da. Men så tror jeg nettopp at det er det som er greia, at veldig mange, både gutter og jenter, tenker at dette første ligget er liksom bare noe man skal få unnagjort. Men jeg tenker også da at det er viktig å si til ungdommen vår at jeg tror man har for høye forventninger, for når du ser på porno, så er du veldig sexy, det er veldig rått, det er orgasmer, damene stønner, og gutta jobber på, og det er et helt urealistisk bilde. Og vi vet jo at det er der i hovedsak barna våre lærer om sex. Og Norge, vi topper statistikken i hele Europa når det kommer til bruk av porno av barn mellom 9 til 15 år. Så vi ligger på Europatoppen, altså barna våre ser porno altså i så tidlig alder, og det er der de lærer det. Så jeg tenker at det er bare trygt og fint at de får vite at for det første at sånn, det du ser på porno, det er ikke sånn det er i virkeligheten, men det er ganske diffust å si. Det du ser her, det er ikke sånn det er i virkeligheten. Ja, men ok, hva er virkeligheten da? Det virkeligheten er at det er klønete.
Det ikke sikkert det noe digg i starten i det hele tatt. Dere må bare finne frem og ta ting i riktig tempo og bli kjent. Og derfor jeg også veldig opptatt av dette med at vi må ha mer fokus på egen nytelse når vi, når vi skal lære barna våre om kropp og sex. Da. Mm. Men er det så viktig? Er ikke det som et trygghetsaspekt mye viktigere enn det med nytelse? For jeg tenker sånn der, ja, for gutter så tar det jo sikkert mange år før liksom det aspektet kicker inn i hele tatt. Da. Og det kicker kanskje inn først når du møter en partner, hvor du gjør det mange nok ganger til. Altså, gutter er jo helt håpløse. Noen har sikkert naturtalenter i det her. Ja, ja. Men det er, de fleste gutter bruker lang tid og mange partner, og kanskje med sin første kjæreste, fordi de først begynner å naile og skjønne ting og hvilke knapper de skal trykke på. Da. Men det er den der... ja... Jeg visste det i tråden der, men... Nei, men jeg er veldig opptatt av dette her med nytelse, og spesielt, altså når jeg kvinne, jeg har to døtre selv, og via blant annet porno, da, der hvor barna våre lærer da, dette her med sex, så er det er en enklere oppskrift for mannen da, å komme i mål enn det er for kvinnen. Mm. Og det lærer vi også, behøver ikke å se på porno eller ha en seksualundervisning, for det lærer man via filmer og så, American Pie movies, ikke sant? Det er jo laget, du ser at gutta kommer fort, og jentene er mye mer kompliserte. Det var ingen som hadde fortalt meg noen ting om hvordan vagina så ut, forskjellen på vulva og vagina, skjede, klitoris, eller hvordan klitoris i det hele tatt så ut, og hvor stor hun er, og hvor vanlig det er at man må berøre klitoris, eller stimulere klitoris for å få orgasme i porno. Du ser jo, det er ikke mange pornoskuespillerinner som ligger og gnikker på klitten mens hun blir, ikke sant? Mm. Og så har man sex, da, så kjenner man at man ikke, det er et eller annet galt, da, fordi at jeg får ikke orgasme bare for å få en pikk inn og ut. Det gir meg egentlig veldig lite. Så dette her med nytelse, det er jeg super opptatt av. Så du tror ikke det kommer naturlig liksom, med erfaring? At det, er ikke det... Jo, både og, men jeg har blitt 30, over 30 år før jeg virkelig har begynt å kjenne på hva det er jeg faktisk liker i senga, fordi at jeg har hatt mer fokus på hva han liker, og jeg har hatt mer fokus på hvordan jeg ser ut, hvordan jeg høres ut, at jeg er tilfredsstillende nok for han, og glemt meg selv helt. Hatt porno i bakhodet hele tiden, hvordan ting skal være. Så jeg tror det er flere med meg som bruker tid på å finne ut sitt eget nytelsesmønster da, og tenningsmønster, ikke minst. Det er så mye pliktseks ute og går at du fatter ikke engang. Ja, men det kommer sikkert alltid til å være i alle forhold på en måte, og sånt, også på et visst nivå, men det er litt den der, hvis du øker kompleksiteten sånn på en måte, du kan også bli et sånn informasjonsproblem da. Når du går inn i det som ung, så bare sånn, må du huske på å stimulere den, og så må du huske på hvordan det funker, og så må du huske, ikke bruke for lang tid. Altså, det blir sånn, nesten sånn sjekkliste, huskeliste, du må sånn pugge før du går inn i det, og det ødelegger jo litt av det der fine, naive som jeg var touchet inn i. Ja, og jeg skjønner deg så godt, og jeg er helt med på det, veldig sånn romantisk, litt en klomset, og det handler jo ikke om at hei gutten min, nå skal vi lære deg hvordan å ha sex, husk at jenta har en klitorisk, husk at ditt og datt. Det handler mer om egen nytelse, når jeg tenker på det i hvert fall, at man skal bli trygg på seg selv, for da er det lettere for partnere da, når de skal ha sex, å fortelle at det du gjør der, det er ikke så godt. Det jeg liker er sånn og sånn og sånn. Og det tror jeg det er veldig mange som er veldig dårlige på da, å informere om. Man bare setter i gang, og så gjør man det, spesielt når man er ung. Når man ikke er i forhold, da, så er det jo sånn, mye større sjanse for at det er liksom mer spenning å bare liksom få det gjort, og så på en måte seal deal, og hva faen du vil. Da. Men når du er i forhold, eller på en måte hvis du dater noen, så, nå snakker jeg liksom bare erfaring fra kompiser og fra meg selv, og så på en måte det er det ingen som var spesielt stolt over å ikke være god på å tilfredsstille dama. På en måte, altså, det er jo noe de aller fleste menn vil beherske, og har lyst til å være god på, og liksom være dyktig der. Hvordan kan gutta bli god på det hvis dama selv ikke vet hva det er hun liker? Da er det jo ingen som kan fortelle han da, at det du gjør der er rivruskende galt, eller det er det jeg liker. Det er det jeg mener, da, at da, vi må bli så trygge på oss selv og vår egen nytelse. At, for vi kvinner kan ikke forvente at gutta skal klare denne labyrinten av en kvinnekropp. Det ligger jo litt på et eget ansvar, da. Gjør det ikke det? Ja, det er det jeg mener. Ja. Og den der ansvar for egen nytelse, og da må man lære seg at det er helt greit å utforske seg selv. Da. For det er jo det, det er veldig mye skam knyttet til. Er det ennå også tabu med
onanering og runking? Ja, ikke runking i den forstand, det, men når det kommer til gutta runking så er det mye mer lett prat om det. Men det er mye mer skam knyttet til kvinner, selv om vi har kommet veldig langt. Altså, kvinner i dag er mye mer seksuelle frigjort og mye mer bevisste på egen seksualitet og, og grenser og hele den biten der. Både på en, dette liker jeg ikke liker, eller jeg har lyst til å knulle så mange jeg vil, og det gjør jeg uten at jeg skal bli stemplet som hverken det ene eller andre. Så kvinner i dag er mye mer frigjort, men det er også veldig mange kvinner som som ikke er klar over hva slags potensiale de har. Altså, vi sitter med, altså vi har et kjønnsorgan som er skapt kun for nytelse. Altså klitoris. Og vi vet at 80% av alle kvinner trenger stimuli av klitoris for å oppnå orgasme. Og likevel så er det så mange kvinner som lurer på om det ikke fungerer fordi de ikke klarer å få orgasme. Så da, fordi at de har satt forventninger, altså de skjønner ikke at de da skal kunne ta på seg selv, eller at det er greit. Og det er derfor Womanizer, altså denne vibratoren med bølgetrykk, tok sånn av i USA. Er vi på snikreklame her nå? Er det produktplassering? Må jeg PE-programmet her nå? Nei, det er ikke. Altså, Womanizer, det er, det, altså, de selges jo av flere forskjellige... Klitorisvibrator. Og hun ble liksom revolusjonerende da i Amerika når hun kom på banen, for at det var ikke, den er jo ikke i nærheten av klitoris. Hun stimulerer ikke, det er bare, det er en hette som, som er over klitoris, og så sender hun bare bølgetrykk. Så du har ikke denne gnikkinga, og altså klitoris, du har jo glansen på klitoris, som er det samme som glansen på penis. Og dere gutta, dere har 4000 nerveender på glansen på huet, deres. Liksom. Ja. På glansen, ja. Og vi kvinner, vi har 8000. Vi har dobbelt så mange som dere på et så lite område kontra deres penishode, da. Og så er vi er jo samme svamplegeme. Klitoris og penis er jo samme svamplegeme, men vi har da også 8000 nerveender. Så det at, og det å bare, og det å stimme, altså klitoris, hun må behandles med respekt. Men er det biologisk, tror du, at det er dobbelt så mange hos kvinner for at de skal ha lyst til å lage enda et barn, på en måte? Altså, vi er i hvert fall avhengige av å... Altså, nei, godt spørsmål. Vi er jo avhengige, altså for å lage barn videre, det er, det vi har, det er veldig mye snakk om det, da, ikke sant? Om klitoris, fordi at hun har jo egentlig ingen funksjon i reproduksjon whatsoever. Altså, hun skal jo bare nyte. Det er hennes funksjon. Altså, for å føre generasjoner videre, så er vi jo avhengige av mannens seksualitet og kåthet. Ikke sant? Han må være kåt, han må få ereksjon, som igjen fører til spermier, som ejakulasjon og hele den biten der. Men vi trenger jo ikke klitoris. Men det gjør for å føre generasjoner videre. Det er jo et veldig bra insentiv for kvinner på en måte også å jakte gode partnere, og bli stimulert og... Så det må jo være et eller annet på en måte, det er gjerne liksom nesten alltid en biologisk årsak bak sånn som vi er, og driften vi har og sånn. Jeg tenker jo at dette med, altså vi kvinner, vi trenger, altså du kan jo ikke lage barn, eller jo, moderne, vi kan lage barn uten ereksjon, men altså for å få dette samleie da, så trenger mannen ereksjon, og sånn, teoretisk sett så trenger jo ikke kvinnen klitoris eller være våt for å få en penis inn. Men jeg kan jo tenke sånn biologisk sett, så vil det være logisk å tenke på at vi trenger å kjenne på denne kåtheten for å gjøre skjeden klar og bli våt. Og klitoris, hun strekker seg jo flere centimeter rundt skjedeveggen. Så når man snakker om vaginale orgasmer, så er det jo egentlig snakk om klitorisorgasme, for det er klitoris sine nervene som blir stimulert når du får penetrasjon inn da. Så det er to sider av samme sak der, altså. Ja, det er det. Er det myte, vaginal orgasme? Ja, det er, seksologer strides. Det er liksom litt sånn både og, for det er jo veldig forskjellig å få en orgasme med kun klitorisstimuli, og det å få noen ting, en penis, en dildo, hva som helst penetrert inn, men det er klitoris sine nerveender som blir stimulert, som gjør at det er veldig deilig å få noen ting inn i seg da. Så det er to sider av samme sak, ja. Så da sitter seksologer på en kafé og diskuterer dette her? Er jeg vet ikke om de diskuterer det, gjør de sikkert. Jeg tror det handler litt om generasjonen på seksologen også. Vi nyere seksologer, vi er nok mer på den biten der med at det er to sider av samme sak. Det er, liksom, det er en klitoral orgasme, men det er klitoris som blir stimulert på et annet sted enn selve klitorishodet.
Mm. Har du flere sånne diskussionspunkter eller hvor du er uenig med den nye og gamle generasjonen av seksologer som er sånn typ sånn stridspunkter ikke blir enig om? Og det er ja, det kan jo være det er jo mange som snakker om dette her om for eksempel at vi kvinner vi er bare ikke så seksuelle vesener av oss. Mm. Det er mer naturlig at mannen er kåt, det ligger i driften, det fører generasjonene videre mm. og hele den biten der. Mens jeg og mange med meg er litt sånn, nei, vi kvinner, vi har seksualdriften er der. Og så veldig mange snakker også om dette at menn da, de får oftere orgasmer enn kvinner. Mm. Mens jeg blant annet er jo litt der at nei, det stemmer ikke. Eller det stemmer i den grad at det gjelder heterofile par. Statistikker viser at kvinner i lesbiske forhold, eller som har jenteseks, mm. de har flere orgasmer enn kvinner som lever i heterofile forhold. Ja. Så vi er kåte, vi får masse orgasmer, men det funker ikke så bra med gutta. Det må jo være en viss stor andel av begge kjønn som på en måte også er litt sånn der, er ikke så interessert. Jeg har på en måte sånn der, hørt liksom veninner av en kjæreste sin, på en måte, nei, hun driver ikke med sånn, nei, hun er ikke interessert. Liksom, mm. bare sånn, og det er veldig, og gutter også kan også på en måte nøle ned liksom, på en måte, de her som ikke er så mye med jenter, eller som er interessert. Da. At det er noen som bare på en måte ikke har den der driven med onanere og holde ja. På, liksom. Og det, er det noe jeg har lært, så er det jo hvor mye det som skjer her oppe i hodet er knyttet til det mm. som skjer mellom beina, da, og kroppen og kåthet og hele. Veldig mange, veldig sånn kjent problematikk er jo lystproblematikk mm. hos enten en av partene, at ene i parforholdet har lyst, ja, og den andre ikke. Ja, det er en vanlig ikke. Case hos deg. Veldig. Kommer folk til deg med de type problemer? Ja. Og da snakker du med de en time? Ja. Mm. Og er det par samtidig, så er det jo, har vi litt lengre konsultasjoner, men det er en av de, det er utroskap, hvordan på en måte finne tilbake til seksualiteten etter utroskap, mm. det har jeg veldig mye av, og også dette her med lyst i forholdet, mm. Og det er som regel kvinner som tar kontakt, som sier at jeg kjenner ikke på lysten selv, og jeg føler at det ødelegger forholdet. Ja, ok. Mm. Men hva finner de som regel ut av det selv at du får de bare gang til å prate sammen og så skjer det noe i den timen? Ja, det er veldig forskjellig, og så er det sånn, for det første så må man jo kartlegge om kvinnen faktisk har lyst til å ha lyst. Har du lyst til å ha lyst, eller har du det helt fint sånn som det er nå? Og som regel så er det veldig mange som sier at jeg har lyst til å ha lyst. Mm. Ikke fordi at jeg savner å være kåt, men fordi at jeg ser at det sliter mm. på partneren min, og det sliter på parforholdet vårt. Mm. Og så snakker man jo da så mye om disse fem kjærlighetsspråkene, at den partneren som er veldig glad i sex, vil ha sex, det er veldig ofte den partnerens kjærlighetsspråk. Det er da den føler seg elsket, mens den andre parten kanskje har et helt annet kjærlighetsspråk igjen, ikke sant? Som ikke handler om noe med fysisk kontakt og berøring og kjærlighet i det hele tatt. Nummer en. Ja, du må ha, det er sex. Ja, det er greit. Ja, ja. Og jeg har ikke det er ikke en del av seksologistudiet, men du har jo det, et annet kjærlighetsspråk er jo handlinger, ikke sant? At man gjør ting for partneren sin. Ikke handle i butikken. Nei, ikke handle. Men det er også et punkt. Gaver. Det er også et kjærlighetsspråk. Ja. Ja. Om du kommer hjem med roser eller gaver, eller hva det måtte være, det er da veldig mange føler seg elsket når partneren kommer hjem mm. med det. Og det er også det mange viser som et tegn på at jeg elsker deg. Her kommer jeg hjem med gaver til deg, fordi jeg har tenkt på deg yes. på veien hjem. Så det er også et kjærlighetsspråk. Og så er det, noen har det ord, at jeg setter pris på at du forteller meg at jeg elsker deg, at det betyr noe mye. Og noen har det også som kjærlighetsspråk selv, at det er min måte å vise at jeg elsker deg på, ved å fortelle deg ting og gi deg gode komplimenter og sånn. Og så er det handlinger, at jeg føler meg elsket når du legger barna uten at jeg ber deg om det, når du går ut med søpla, når du lager middagen, når du gjør ting for å gjøre hverdagen lettere ja. For meg da. Og så har du denne fysiske delen, berøringen og sexen og den biten der. Og snakker man to vidt forskjellige kjærlighetsspråk, så kan det jo hende da, at man, altså da kommuniserer man jo ikke, for man forstår hverandre ikke, og man vet kanskje ikke helt selv hvilke kjærlighetsspråk, hverken partneren eller en selv, snakker. Og et tips da, nå skal jeg komme. Nå får dere gratis tips. Oi, ja. Instagram-materiale. Det er et fint tips. Det er jo det at
man kan skrive på et ark at man avtaler at denne uka her så skal vi gjøre ting for hverandre som ekstra hyggelige. Man skal snakke hverandres kjærlighetsspråk. Og så skal man skrive ned hva man tror at partneren har gjort den uka eller den spesifikke dagen som har vært liksom den... Man skal gjøre en ting hver dag da, ikke sant? Mm. I løpet av en uke. Men man skal ikke fortelle hverandre hva det for noe. Så da skal si du og jeg hadde vært et par da, så hadde jeg tenkt at i dag skal jeg gjøre noe skikkelig hyggelig for å vise at jeg elsker deg. Og det blant annet at jeg skal ta barna sånn at du kan gå ut og trene eller være i fred og ro, og jeg skal, ja, enkelt, det var den, du skal få egen tid alene. Mm. Og så skal du da den dagen skrive ned hva det du tror jeg har gjort, som har vært den der elskverdige måten å vise deg at jeg elsker deg på. Mm. Og da kan det hende at du tenker at i dag var det Iselin lagde middag i dag. Så kan det hende at det du skriver ned da. Mm. Og så skal man gjøre sånn mot hverandre, da, eller på hverandre ut i uka. Og på slutten av uka så skal man sette seg ned, og så skal man se hva man faktisk har gjort, og hva det partneren har trodd. Mm. Og da kan man se litt egentlig, kanskje egentlig hvor mye fint man gjør for hverandre, som man tar for gitt. Og kanskje man også da kan kartlegge litt hva man ser at partneren setter pris på. Det er en veldig sånn fin øvelse. Mm. Men når du kommer til denne sexlysten her da, så handler det veldig mye om alt annet enn akkurat det som skjer i senga. Jeg gjorde noe sånn alla det du sa nå, jeg bare prøvde meg litt fram da. Det fikk jeg ikke noen respons på. Jeg sa på det, vet du hva jeg elsker med deg, kjære? Det var sånn, det er når du... tømmer den der kaffepresskannebeholderen, ja, og den står rein ut, og det er så jævlig deilig når den presskannen er tom. Ja. Sånn, er det derfor du glemmer meg? Bare, ja, nei, jeg gjør det andre ting også, da, men også hallo, det er, men du, det er så fint. Ja, men det er så fint at du sier det, og så er det fint fordi at da tenker du at ok, greit, da vet jeg det, da kan jeg gjøre det oftere, det er ikke mer som skal til for at han blir glad. Da er det liksom... Ofte kan damen høre på den her. Nei, men det er så fint, vi er alt for dårlige til å fortelle hverandre hva man setter pris på i det hverdagslige da. Det var kanskje litt mye kødde det, ikke sant? Det er sånn at gutter kan kødde litt mye det, og da begynner liksom radaren deres litt sånn bare sånn, er han seriøs når du kødder han bare? Ja, jeg vet det. Og da faller jo hele liksom... Ja, jeg får også det når jeg tar oppvaskemaskinen for eksempel, og så sier han, faen, jeg digger også når du tar det, når du gjør dette her rett etter vi har spist liksom, eller når du rydder og vasker opp etter at du har laget mat for eksempel, et eller annet. Faen, det synes jeg er så sjukt, og så ser jeg på han så bare, kødder du med meg nå liksom, mener du at jeg ikke gjør det ellers eller? Og så blir han nei, jeg mente det altså, det blir sånn parterapi episode live, veldig, liksom. Veldig og, så, men vi må altså rett og slett være litt flinkere til å fortelle hverandre hva man setter pris på, og eventuelt sette seg ned og ta seg tid da. For vet man egentlig hva slags kjærlighetsspråk man selv snakker, og hva man egentlig setter pris på at partneren sin snakker? Nå kom jeg på en veldig morsom ting som på en måte, dette her er ekstremt pragmatisk da. Det er interessant å høre hva en seksolog mener om det. Han heter Daniel Kahneman, kjenner du til han? Nei. Nobelprisvinner i økonomi, og han er psykolog og skrevet. Ja, det er weird over meg. På en måte super lettleselig bok som heter Tenke fort og tenke sakte. Ja. På en måte, og den har du sikkert vært borte på et eller annet tidspunkt. Ja. Super enkel å lese, kjempeinteressant. Ja. Et par år gammel. Ja. Og han har jo ikke noe særlig med sånn med samliv og den type ting å gjøre. Nei. Men han hadde prøvd å finne liksom statistikk på hvilke forhold var som varte, og liksom hvor viktigheten av sex i det. Ja. Og da fant han ut en formel som virket som, for han da, han er ekstremt sånn matematikk-psykolog, han bare sånn, dette her tror jeg er den formelen som jeg ser oftest er den enkleste måten på å få et forhold til å funke. Ja. Det er sex minus krangler, sørg for at det tallet er over null. Ja. Og det var på en måte hele hans på en måte... Og jeg tenkte bare sånn der... Krangler ikke jeg så mye med partneren, men de perioder man ikke har så mye sex, da kommer han Kahneman inn i øret mitt, bare sånn, har du kranglet mer enn du har hatt sex nå? Bare sånn, faen, jeg er på minus, ja! Vi må krangle! Jeg tror det for gutt så er det sånn veldig enkelt å forholde seg til det, bare sånn der, fordi jeg tror jeg diskuterte med en kompis, han bare sånn, kan... Og det er sikkert mange tilfeller på, men har man ofte sex i et forhold, så er det ikke så veldig stor sjanse for at man går fra hverandre. Det er sånn, jeg har liksom en sånn, det er noe sånn der, jeg vet ikke, tror du på et forhold hvor det ikke er sex?
kan det kan någon få tillfälle kan det fungera. Ja, hvis begge to är asexuelle och inte har det behovet så är det jo, men sex är ju definitivt viktigt inte bara för att knulla är viktigt och tömma sig är viktigt eller mitten men på grund av närhet. Det är tusen det är bekräftelse. Bekräftelse hela den biten alla alltså endorfiner, alla hormoner ja. I kroppen alltså hela den biten där som dessvärre blir lite sidosatt hvis man är för upptatt av den pornografiska sexen för att sex är kjempe alltså det har så många hälsofördelar ved det och psykiska fördelar ved det men väldigt många av kvinnor jag pratar med då de har ju då sex i förhållande sitt utan att de egentligen har lust. Och då är det ju inte bra. Då har du massa sex och det du egentligen gör då mot kroppen din, ja du pleaser partnern din för man har lust att vara en god partner, men det du gör är att du utsätter kroppen din för ett övergrepp var eneste gång du gör det för du gör något mot kroppen din som den egentligen inte har lust till. Det där är ett väldigt väldigt starkt ord. Ja. Alltså för som kvinna var sån och eller som man då, som kvinna säger, som man. Så på något sätt hvor gång har man upplevt för att en man har att jenten är inte intresserad. Men blir intresserad. Det är på något sätt sån där och bruka övergreppsord. Det är liksom på det är en sån binär grej. Enten är det inte övergrepp eller så är det övergrepp. Och just då pushar gränserna. Det är ofta sån där alla gutter har bort liksom på något sätt inte är intresserad, enten om det är ett one night stand, om det är liksom på byn eller om det är ett parförhåll, om det är dating, så är det på något sätt okej, men någon men vill säga si som ja, man måste jobba lite innan för att få dama med och när det först börjar så är det superbra. Och där på något sätt är ju det du sa nu det är ju ganska hårt då. Det är ganska hårt men jag menar det för att och det ser man ju också fysiska konsekvenser av kvinnor som utvecklar vaginism bland annat. Det är en lidelse i underlivet som är extremt smärtefull. Det är kedjemuskulaturen, bäckenmuskulaturen, allt bara låser sig helt och väldigt ofta knyttat till traumer och väldigt ofta knyttat till sexuella övergrepp att kroppen går i lockdown. Att här ska ingenting ske. Ja. Så det kan gott vara att du själv om du är klar över det eller klar för att du vill ha sex, du känner att jag har lust på sex med partnern min här och nu, så är det något du har upplevt tidigare som sitter så förankrat i dig, detta trauma som gör att kroppen bara och det är omöjligt. Och du får inte penetrerat i det och om du gör det så är det väldigt väldigt smärtfullt. Och vaginism är också ett resultat av det hvis du ofta har sex när du egentligen inte har lust. Och så kan man ha där ja men du blir klar efter vart, vet du. Men det du gör då ödelägger du detta sexuella denna sexuella adfärd, denna sexuella lysten till en kvinna. Varför ska en kvinna önska? Varför ska en kvinna ha lust till att ha lust när hon sjelden får känna på denna lysten? För det är det som är så digg med sex då. Den uppbyggingen, den där kåtheten hvor du känner och hvor du känner på den där nu bara ta på mig. Men hvis det blir den där att vi startar i fel ände att jag börjar bara ta på dig och så får du bara bli klar när du blir klar. Och det ser man ju också att det är väldigt många kvinnor som uppnår orgasm själv när de blir våldtatt. Och som uppnår orgasm när de också föder eller när de tränar utan att de är kåta i det hela tatt för att kroppen alltså för ting vid kroppen blir stimulerad. Så jag menar, alltså hvis du gång på gång gentatte gånger bara har sex bara för att ge sex till partnern din, bara för att plisa han, så utsätter du kroppen din för något som kroppen din egentligen i utgångspunktet inte har lust till. Och det jag vill jobba med, det här var där att känna på att vi jobbar med att du ska ha lust. Du ska ha lust från starten av. Men är det ganska det är sån stor skala här sån med grader alltså för exempel och ha icke lust till på något sätt vara sån likgyldig eller indifferent på något som ja jag kanske lite som på något sätt det är ju inte en sån 0 eller 1 det här nödvändigtvis då det är sånt att du är grisekott eller bara sån helt icke kott alltså det kan vara sån ja kanske senare idag kanske kanske hvis vi kommer igång alltså det är sån jag tror det kan gälla bägge vägar. Ja definitivt kanske mest självklart. Men där har du foreplayen då, ikke sant? Och vi ser ju det att ja, speciellt i porno där är det inte mycket fokus på foreplay, inte bara foreplay i sängen. Och men hur det kan utspela sig genom en hel dag, genom en hel uke. Ikke sant? Att vi må alltså kvinnor, vi må finna ut av vårt sexuella tändningsmönster.
Vad är det som tänder oss? Vad är det som gör oss kåta? Vad är det vi sätter pris på? Och gutta, de måste sänka förväntningarna sina ett par hack. Eller kvinnor, visst är rollerna är bytta om så att det är en man som inte känner på sexlysten då. I ett heterofilt parförhåll. Så må man sänka förväntningarna lite och så må man tänka på det för jag tror eller jag vet att väldigt många kvinnor också har denna fysiska berörelsen som ett kärleksspråk men de tillåter sig inte själv att snacka det för det ofta blir förväntat att det ska resultera i sex. Mm. Så när man har en hygglig kväll hemma, barnen är lagt eller om man inte har barn eller vad det är för något och kanske man kan ha en hygglig stund i sängen, man kiler varandra, masserar varandra, kanske man ser på film och bara och så går det liksom inte lång tid för tafsingen börjar då. Och så är det väldigt många kvinnor som tänker att jag kunde gärna sitta här nu och bara varit fysisk med dig och kyssa med dig sån typ av ting, men med en gång det blir den överivrig tafsingen så backar dem lite off. Och det är slitsamt för kvinnan, det är slitsamt för mannen och det är svårt för mannen också för han är glad i partnern sin och han blir tänt och hela biten men vi kvinnor vi brukar mycket längre tid på att bli tänt. Och då visst man då väldigt många par jag pratar med så handlar det om själva strukturen i samlivet då för att få sexliv upp och gå. Så som sexologer så har vi den sundhetstrekanten som vi jobbar utifrån där vi kartlägger sömn, vi kartlägger motion, vi kartlägger kosthåll, arbetssituation, hela den biten där. För att se hur livet fungerar och väldigt ofta så kan mer prioritet på sömn har massor att si, kosthåll, motion, beveglighet, alla dessa faktorer har mycket att si för sexlivet också. Så det är liksom inte så enkelt som att hej, jag har inte sexlust, vad ska vi göra? Nej, nu ska du se här ska du få glidemedel och sån och så ska han stimulera där på sidan där och sån och sån. Det är inte sån det funkar i det helt att det är liksom det hela människan då och allt runt det. Så det är ganska lång process, det är inte gjort sån. Ja. Man måste ha det gott här och här för att ha det gott där. Det är skickligt dåliga nyheter för alla de som jobbar länge, slitna, halv åtta, eller halv åtta, då har du gjort en bra legging med ungarna. Ja, där är du rask. Det är en bra kväll. Ja, men så på måttet så får lagt ungarna halv ti då, och så ska smäcka på. Det är personligt, men jag tror jag kan tänka mig att du går igen sånn, i flera förhåll på måttet. Men när du tänker bara sånt, inte kan huska sist du hade sex, då blir det sånt, oj fan. Ja. Då kommer Kahneman in på öret mitt. Jag måste är du i minus nu? Är du i minus? Nu måste du upp på plus här. Ja, och där är du. Och där är sån där fan ska vi bara ta en bara för att ha gjort den på något sätt. Ja. Det blir ofta sån då. Ja, det blir ofta sån och där är det ju jag också är uenig med många sexologer då eller vi har många sexologer som är uenige som har den där nej, vi som föräldrar speciellt är en travel ett travel familjeliv, vi måste sätta tid till sex. Ja. Vi måste sätta tid. Den har jag hört förr. Ja, sätt i kalendern torsdag kväll, där ska vi ha sex. Ja. Och jag blir ju helt stressad av det och tänker att fy fan, hvis jag skulle hatt det på kalendern att jag skulle ha sex, så hade jag i vart fall följt att jag sviktat när jag inte uppfyllde det kravet. Så eller den avtalen laget om å ha sex och snack om att på en måte automatisere och väldigt sån där. Ja, så jag är lite sån att för mig så funkar inte det helt rätt och de råden jag ger till mina klienter är inte sätta upp en dag i uka hvor dere ska sätta till sex men sätta en dag till uka till dere. Och det kan vara vad som helst, det kan vara bara att idag ska vi se Netflix, idag ska vi vara effektiva, vi lägger barnen var för oss, vi kan duscha tidigt så att vi kan bara sovna i sängen om vi vill det, alltså idag ska vi ska få den tiden vår alene om det är att spela spill eller snacka sammen eller bara ta ett glas vin eller vad det måtte vara, men det ska bara vara dig och mig. Och det är väl lika viktigt som det att sätta tid till sex som jag inte är någon fan av för då resulterar det väldigt ofta i pliktsex. Vi bara har sex för att ha sex. Ja, och det ödelägger mönstret i oss när vi ska leta efter den lysten för att bli kåta. Och att man då kan tänka att okej, den dagen här har vi satt till oss själv. Behöver inte gå ut och ha barnevakt hela tiden. Det är bara dig och mig för vi är så upptagna av mobiltelefon. Det ska allt på till sida. Det ska vara dig och mig. Och det kan gott vara, man kan gott sätta till massage och hygglig stund. Men målet ska inte vara sex. Sker det? Så sker det ju, det är jättefantastiskt, men målet ska bara vara nära varandra och vara till stede hos varandra. Det är en grej jag syns är viktigast och så blir ju sex ett resultat av att man har det gott. Om det inte sker akkurat den kvällen, så kanske senare uka eller nästa uke då, för man plejer varandra rätt och slett. Nu jag tror det här oundgåeliga frågsmålet. På något sätt är ju jag har ju inte haft hjärtat att spöra. Du känner Tuva Fellman, ja.
Hun jo seksolog. Ja. Og sammen med en god venn av meg, Ronny Bredd også. Ja. Og jeg får jo ikke meg til å spørre bare sånn, for det jeg tror jeg sikkert mange ting, og det mange ting som lurer på ting rundt det seksologyrket, for det jo ikke så lett å vite hva, det kan vi jo gå litt nærmere inn på, men sånn der, er det litt sånn som du hører, ta et eksempel da, barnepsykologer. De er helt elendige med sine egne barn, men er veldig flinke til å liksom fortelle andre hva de skal gjøre med sine barn, ikke sant? Ja, ja, ja. Men er det sånn med seksologer også, hvordan er det liksom, er det hvor mye er liksom utdanningen og jobben, og liksom på en måte, setter du deg ned liksom med din partner, og er liksom, 75% seksolog, eller sånn, altså kommer, det der må jo bli sånn der, at han bare sånn, er du seksolog, er det seksologen der som prater om nå, eller er det liksom? Nei, han ser nok aldri seksologen i meg, tror jeg. Jeg tror han bare. Du skrur da? Ja, jeg skrur det ganske av, og det er ikke sånn at, det er sikkert mange seksologer som er sånn, men at man er veldig, at bare fordi man er seksolog, så er man et veldig sånn seksuelt vesen, som er kåt hele tiden, og er dirty og har lyst til å teste ut masse, masse forskjellige saker hele tiden. Det er, vi mennesker er jo forskjellige, så jeg er jo ikke et godt eksempel som følger mine egne råd, som jeg gir til andre klienter. Der kan jeg nok bli litt flinkere. Ja. Men så er det så vanskelig nå, han er så jævla idiot, ikke sant? Da er det så. Der kommer de variablene inn, bare sånn. Ja, så det, så, nei, og det er veldig lett å sitte utenifra, enten man er seksolog, parterapeut, eller psykolog, eller hva det skulle være, og fortelle andre. Det er som lettere hvordan? Å fortelle andre ting. Ja, det er det. Ja. Og så skal man ta det selv, men jeg har lært ekstremt mye. Mm. Jeg har fått en mye mer respekt og forståelse for mannen som individ, og som seksuelt vesen, og at det er mye mer likheter mellom mannen og kvinnen emosjonelt. Altså, mannen har også ganske mange følelsesmessige behov knyttet til sin seksualitet, enn det vi tror. Mm. Fordi vi har dette heteronormative synet på mannen og kvinnen i samfunn og seksualitet og hele den biten der. Så jeg har blitt litt mer glad i mannen generelt, etter å ha gått dette studiet. Da. Og så, sånn som du prater nå, da, det der kan du ikke ta med deg hjem. Liksom. Det må jo være liksom, å snakke på en måte litt sånn akademisk rundt sex. Det må kanskje være den største turn-offen du kan gjøre. Ja, nei, det blir ikke. Og så er det jo ikke, jeg er jo ikke en sånn, en klinisk sånn seksologpreik, det blir jo ikke det. At nå vil jeg at du skal ta meg på vulva og stryke lett. Fordi 7 av 10 kvinner liker faktisk det veldig godt, og jeg er en av dem. Ja, ja. Og tenkte jeg, du, hva, du er mamma. Ja, nei, og det er jo også, språk er jo også viktig da, for seksualiteten, språket vårt. Men jeg tror det er så mye, jeg tror altså det bunner og grunner, og det er altså så kjipt å si, det er så kjedelig og tørt, men noen kommunikasjon, Ja, det er veldig tørt. Det er veldig, veldig tørt, men det er altså så viktig. Jeg tror det er ganske mange som har seksuelle preferanser og ting, men som de ikke tør å snakke om med partneren sin, fordi de er redde for hvordan det skal bli tatt imot. Da. Her er to ord, så jeg tror på en måte ingen har gått å bruke. Det er ordet kommunikasjon, og det andre er dialog. Ja, det er sånn, på en måte, sånn der, når du hører to parter eller to mennesker sånn, vi er i dialog om det. Det er sånn, det der er ikke to mennesker som liker hverandre. Nei, vi er i dialog, det er veldig business. Vi er i dialog, ja, vi har kommunisert veldig godt rundt det, bare sånn, dere to er ikke spesielt gode venner, eller? Nei, du kommuniserer jo ikke med venner, du har ikke dialog med naboen. Nei, enig. Da er det anstrengt forhold, da. Det er anstrengt forhold. Kan vi ha en dialog om hvem som henter i barnehagen i dag? Altså, fint hvis vi kan ha en kommunikasjon på det. Nå er det flere adresser ute og går, Ja, det tror jeg. Men faktisk snakke sammen da, og tørre. Og der kan jo pornoen være veldig fin da, med tanke på at man får et bredere bilde for forskjellige preferanser innenfor seksuallivet. Da. Mm. Anbefaler du alkohol, eller? Ja, det er en av de tingene som også er i den statistikken da, på når barn debuterer seksuelt, eller unge voksne, ikke barn, altså når man debuterer seksuelt, når man snakker tidlig med barna om kropp og grenser, så nevnte jeg dette med at de debuterer senere seksuelt, de er mer trygge, og så er det ikke alkohol inn i bildet. Ja. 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 Det er også en av de tingene. Jeg tenkte litt mer på den der, la oss si hvis noen sliter med dialogen eller kommunikasjonen. Ja, nå sliter vi. Det heter jo dialog og kommunikasjon, det heter samtale. Ja, samtale. Det er også ille å vite. Prat. Ja, prat. God prat i hjemmen da. Så det er bare sånn der, hvis jeg har vært seksolog da, så tror jeg, hva med å bare sprette en flaske vin? Ja! Og på en måte å bare ta praten derfra, for da er det på en måte forpliktet til å drikke i hvert fall et par glass før tullingen begynner å tafse eventuelt da. Ja. Eller på en måte at da, og da kommer den praten mye lettere enn at man sitter
heter andre steder. Ja, jeg forstår hva du sier. Og jeg forstår deg, og jeg tenkte også mye av det samme før jeg selv tok utdannelsen som seksolog, og før jeg da også begynte å gå i parterapi, hvor vi skulle gjøre masse øvelser og sånn, hvor jeg tenkte at men så hyggelig, da gjør vi de øvelsene, og så drikker vi litt, og da var det bare nei. Det skal dere ikke gjøre. Dette her da... Hvis du har problemer, så skal du kanskje ta på. Hvertfall ikke da, men bare det at vi skal ha en, dere skal klare å kommunisere dere to, som, og ikke være, selv om det er veldig fristende å ha den fine rødvinspraten, eller hva det nå måtte være, men hvis man skal jobbe virkelig med parforholdet, eller snakke om ting du kanskje synes er flaut, da. Seksuelle preferanser, eller fetisjer, eller hva det nå måtte være, så er det anbefalt å... Da må jeg ha et par ordentlig skarpe, altså. Ja, det, ja, jeg skjønner at det frister, men ja, anbefalingen er å ikke gjøre det, da. Fra veldig mange hold. Og Av og til må man bryte litt regler, da. Regler er til for å brytes, er det ikke det? Ja, det er jo det. Men tenk deg, hvis du kommer hjem nå, og så bare knekker du flaska, og så bare, jenta mi! Jeg vil ha en god prat. Ja. Og så bare, fy faen, jeg hadde syntes det hadde vært så deilig, så vi bare tok med mannen som tok meg inn i rumpa, og bare, sånn. Og så bare er det helt fyllebra, så våkner du dagen etterpå bare shit, og hun tenkte bare shit, hva skjedde, hva var det som, var det tilfelle, hva, da blir i hvert fall praten klein i etterkant, ja. Og så har du bare tømt deg helt, og så må du ta praten på nytt om at, gutten min, i går så sa du det at skal vi, og så må du jo ha den praten uansett da, uten alkohol. Jeg synes det på en måte, man kan ikke, jeg sliter liksom å ha dirty talk med partner uten en del alkohol i blodet, men begge to må ha det. Men du, det skjønner jeg, for jeg til og med, jeg synes dirty talk, det kan være dritkleint. Ja, da snakker jeg egentlig ikke sånn dirty talk under sexen, det er også, jo, men det er også egentlig, men det er også på en måte det å snakke om fantasier og fetisjer, liksom, som det er jo, er det greit med noen... Ja, jeg skjønner det, for det er veldig... Margaritas nede der. Ja, men for det er veldig intimt, og veldig nært, og veldig sårbart, og tenk hvis partneren din reagere med avsky, eller latter, eller et eller annet, bare er du helt spinnvill, liksom. Mm. Men jeg tenker jo at det er viktig å prate. Mm. Ja. Jeg og dama, nå blir det sånn, hvor langt er jeg ute her nå? Ja. 1 time og 15 minutter, det er sikkert ingen som hører på nå. Ja, vi drakk oss ordentlig dritings på Himmelkok i barn der. Ja. Sånn date, som bare satt og datet i barn. Ja. Og vi grisepratet så at vi måtte kikke over skulderen. Det ble som det mest vellykket. Liksom. Men hva er griseprat for deg da? At dere bare sitter og prater kukk og fitte liksom? Eller at dere prater sånn at dere har lyst til å knulle fitte av deg liksom? Nei, det er ikke så banalt. Det var mer sånn type, litt sånn beyond fantasien da. Ja, okay. På en måte sånn der, jeg vet ikke hva du tenker om det, men jeg tenker, dette her synes jeg er litt sprøtt. Ja. Og jeg har ikke sagt noe før, sånn type ting da. Ja, okay. Altså mer elegant enn det da, selv om det var på en måte at vi var full, det var ikke sånn helt campingvogn. Nei, disser du campingvogn, eller vi? Nei, campingvogn, hva er det jeg sier for noe? Ja, jeg elsker campingvogn. Jeg synes det er mye mer sånn, mye enklere å prate rundt campingvogner, på en måte rundt fyll, seksualitet og swingers. Ja, men det er jeg enig i, og campingplasser kan fordom, jo være rene swingersklubben. Da. Jeg innbiller meg at det er det. Ja, det. Jeg vet ikke hvorfor, men det er fordom. Nei, men jeg har også fordom om at vi har jo campingvogn. vi er ikke medlem av noen swingersklubber, men jo da. Men er det noe som kommer på bordet ofte? Sånn sex med, sånn parsex, litt sånn midtlivskriser, vært sammen i 15 år, må ny spenning, få en ny enn i en ser på, eller på en måte sånn der swingers-greier og sånt. Ja, jeg har ikke hatt så mange av de kontra alle de andre tematikkene jeg har hatt, men det er jo et veldig sånn kjent problem hvis den ene parten har lyst til å utforske litt, da. Ja. Og hvordan introdusere det for partner. Og det er... Det kan være, da skal du være veldig, altså, der må vi faktisk inn på kommunikasjon. Da må vi inn på kommunikasjon. Der må vi, for her blir det seriøst. Ja. Fordi at en ting er jo hva man fantaserer om, og en annen ting er å på en måte la fantasiene komme til livet. Og det vet du ikke om man takler som par før man har gjort det
eller ikke da. Hører så mye dårlige historier på en måte, eller sånne der langsiktige dårlige historier, mm. at det bare liksom hele parforholdet bare som råtner på stilk. Ja, eller bare på en måte bare pulveriseres mm. av liksom den spenningskick-greia som bare går til helvete. Ja, som de har utført da, ikke sant? Ja, sånn at ja. Ikke det forholdet tålte det liksom ikke. Ja, ja. Jeg har hørt så mange historier med det. Ja, og det kan jeg skrive under på, fordi at jeg personlig, nå blir det personlig her, jeg har hatt en fantasi om at det er noe som tenner meg med tanken på at jeg skulle bøste partneren min i å være utro, ikke sant? Jeg synes det er en veldig sånn sexy fantasi, og at jeg vet ikke, kanskje man har vært sammen i 10 år såpass lenge at det er noe som er spennende med at noen andre har lyst på han da, da blir han ikke så kjedelig lenger, jeg vet ikke, det er noe i den biten her. Og så opplever jeg det jo, at han er utro, og så knuser det meg jo totalt, og så kjenner jeg at herregud aldri i verden, om dette her er noe, men det er en seksuell fantasi, og til og med nå etter utroskapen, hvor vi har funnet tilbake til hverandre, og vi har jobbet oss gjennom det, så kan fortsatt det være en seksuell fantasi, men jeg vet jo 100% at skjer det i det virkelige liv igjen, Så ødelegger det meg totalt. Så hvordan skal man vite forskjellen på hva som er en seksuell fantasi og hva man kan tillate og tåle da, i et forhold? Det vet man ikke. Jeg vil bare tenke seg nøye gjennom på en måte, fordi det er litt sånn der man tenker litt sånn der pragmatisk på oppside og nedside da. Er det liksom, og oppsiden, det er sikkert en kjempegøy kveld hvor masse alkohol og full moro på en måte, noe du kan fortelle på neste utrykningslag, liksom. Men nedsiden, kan det koste deg forholdet? Liksom? Kan det koste deg at hun ikke blir interessert i deg lenger, eller at du ikke blir interessert i henne, for du får så kick på deg? Da, da er det fucked. Da. Ja, da er det fucked. Og der, på en måte, da er det jo bra ting som tar 10 år å bygge opp, river du ned på en uke, liksom. På en dag. Ja, så den er kjempevanskelig, og det lønner seg kanskje da å prate med par som har opplevd både det ene, eller mennesker som har opplevd både det ene og det andre. Og det er sånn, hvordan skal man selv som seksolog rådgive noen til det? Altså, dette må mennesker finne ut. Dette her må de finne ut av selv. Det skal man jo som terapeut og psykolog, og man hjelper jo klientene sine med å komme fram til svaret selv, og gi dem visse verktøy som de kan jobbe med. Men akkurat den biten der, den er, og jeg skjønner at det er mange tanker og fantasier som er veldig sexy og spennende å teste ut i det virkelige, men da skal du også være så sikker. Ja, det bør være begge, det. På både de positive og de negative konsekvensene av det. Ja, spesielt. Kan man legge på en ekstra sånn på hvis det er familie på spill også. Det er, det er mange store sånn der, er det liksom verdt det? Da tenker jeg at da er det kanskje en fin start å prate om de seksuelle fantasiene. Sånn som den praten du hadde med partneren din da, om at dere har hatt litt den der dirty talken og snakket om at det tenker om at, og fantasier hit og dit og sånn. Det sitter jo langt inne. Jeg kjenner det selv igjen når partneren min spør meg om hva er din mest sexy seksuelle fantasi. Så blir jeg helt sånn... Det er så timingavhengig der også, for sånn, spør du liksom bardus på det der, så er det sånn der... Faen, vi snakket jo nettopp om lasagne. Jo. Hva faen feiler det, liksom? Ja, jeg vet det. Eller liksom, hvis du kommer etter en tv-serie, så er det plutselig helt perfekt. Da. Jeg tenker litt på det her selv. Hva faen er du? Enig, veldig situasjonsbetinget og hvor det skjer. Men jeg kjenner jo selv da, at jeg blir litt sånn der... Skal jeg virkelig fortelle hva jeg fantaserer om, som da er noe som han ikke kanskje er involvert i sånn sett, for det er jo ikke noe med sexlivet vårt, det er bare en fantasi jeg har. Man er kanskje redd for å såre partneren sin. Eller såre seg selv, for det er sånn der, hvis du foreslår ting, og så bare blir det sånn, det er litt sånn der, du får ikke den responsen du har forventet, hvis du lager deg sånn der story i huet, bare sånn, dette her kommer til å synes det er kjempegøy, eller han dette her kommer han til å like, så bare sånn, nei, jeg er ikke interessert på det. Hæ? Så knuser det liksom litt magien i det. Og det er både med fantasier, og dette er med sexleketøy da. Og da er det sånn, da er det jo også, hvordan skal man introdusere sexleketøy for partner da? Det er mange måter man kan gjøre det på, men en fin ting da, det er jo for eksempel å si at, vet du hva, nå har jeg fantasert så lenge om å se deg med dette leketøyet her, eller oss med dette. Jeg har så lyst til, nå har jeg kjøpt det for at vi skal teste det ut. Det hadde vært så deilig å se deg med det da. For å inkludere partneren sin. Det er bare kjøpe det og legge det under juletreet. Ja, gjør det. Legg det under puta, herregud. Eller bruk det selv, og så får jeg finne ut at det da er gur i land. Nei, kjære venner. Men det sitter lagt inn i det. Jeg trodde det var mye mer normalisert, det med sexleketøy. Men det...
snakke med mange av mine, skal vi si, mest meriterte kompiser. Ja. De har aldri vært borte. Aldri nei. Brukt det. Nei, faen skal jeg. Nei, det sånn. Altså, sånn nei. Jeg tror vi kaller med det her. Nei, ja, det, og det så er det sånn når sexlekte kom på banen for alvor på 70-tallet, så var det liksom, det var jo litt sånn empowerment sånn i forhold til kvinner, ikke sant? Kvinnelig mm. seksualitet, nå skal vi nytelse og hele den biten der. Og det er jo mest leketøy rettet mot kvinner. Mm. Men statistikken nå igjen viser jo at det er flere og flere heterofile menn da, som kjøper for eksempel buttplugger da, mm. og analplugger. Men de må veldig tydelig gjøre det klart at de er ikke homofile. Altså. Ja, ja, men det er, et eller annet sånn, det er en klassisk sånn der, mannegreie. Ja. Det handler ikke om at man er usikker på seg selv, men det er, sånn der, det er ofte sånn naturlig, som jeg, når jeg havner i samtaler rundt det der, da, med sånn en liten lillefinger i rumpehullet ja, ja, ja. Etter ja, ja, ja. Rundt et middagsbord, som kanskje har skrevet til jul. Ja, ja, ja. Har det navn? Ja, julefinger. Julefinger. ja, ja. Akkurat, ja. Jeg lærte noe nytt. Hvis jeg kom til å lære en del nye ting. Ja, ja det er julefinger. Men det er litt sånn der, bare, da merker du, kan sånn peke ut bare sånn, han kommer bare til, han har ikke gjort det, han har ikke gjort det. Liksom, ja, ja. Fordi det er sånn, en sånn macho-barriere, da. Ja. Fordi at det er, liksom, det er så connecta med liksom det homoseksuelle. Jeg vet det. Men da er det viktig å tenke på, da tenker jeg, uavhengig om man er homoseksuell eller homofil, altså om man er bifil, om man er lesbisk, om man er trans, om man er pan, altså whatever, så har vi jo alle sammen, altså vi er jo biologisk skapt likt, altså kvinner og menn. Altså, eller hva for seg, altså, kvinner er like, altså, bortsett fra hvis du har tatt operasjoner og den biten der. Mm. Men vi er jo like, så stimuli av klitoris er jo like digg hos en lesbisk kvinne som en heterofil kvinne. Ja. Og stimuli av prostata for eksempel kan være like deilig for en homofil mann som en heterofil mann, eller det kan være begge to tenker at det ikke er deilig. Altså, mm. Så seksualiteten vår, altså, vi er på en måte... nervene våre og følelsene våre, altså de er jo ganske like. Mm. Så det har jo ingenting om hvilke kjønn man tiltrekkes av. Eller, altså det er en nytelse, rett og slett. Ja, ja. Helt enig. Så det virker som om gutter, det er veldig mange gutter nå som kjøper analplugger og buttplugger og sånn, altså utforsker. Ja, ja. Mm. Det er bare å kjøre på. Se bare. Ja, altså, kjør! Men det er jo, jeg tror også det er sånn, det er ikke gammel, bare så tror jeg kanskje biologisk på sånn der, at man er, jeg tror kanskje mange er redde for at de oppdager bare sånn, shit, kanskje jeg liker det her litt for godt da. Ja. At på en måte, for du, jeg tror ingen menn med 100%, altså, hva skal jeg si, men til en viss stor grad da, er sånn, jeg vet jeg er hetero, men jeg vet ikke hvis jeg hadde liksom, endt opp med mann, om jeg hadde likt det på en måte, om man er liksom, det er en viss sånn promille usikkerhet inni der på en måte. Men jeg snur det heller liksom om et sånn der, og jeg har liksom prøvd ut masse morra av de tingene vi prater om nå, liksom. Men jeg er ikke noe stresset med det. Mm. Jeg tror jeg har fått noe hemorrider nå, men jeg skal ikke snakke noe. Ja, men hemorrider, det er i hvert fall naturlig da, herlighet. Det er kjempenaturlig. Ja. Det skal vi ta i time fire her, så henger det. Men jeg tror mange er liksom der... jeg snur litt på det, bare sånn der, hvis jeg hadde noen gang i livet lyst til å ligge med en mann, så hadde jeg bare gjort det, tror jeg. Ja! Og tenker sånn, da er det sånn, det er min checkmark, det er på en måte sånn, ok, men hvis jeg hadde tenkt sånn, hva faen han er? Ja. Eller, det der, det har jeg lyst til å gjøre, jeg tror jeg hadde gjort det. Ja, og det er så fantastisk å høre, og jeg tror også det at det er mye mer, altså, jeg tror lesbeseks, eller altså, det behøver ikke å være lesbeseks, men jenteseks, da, kvinne og kvinne, det er mye mer sosialt akseptert, ikke sant? For det er noe vi alltid får prakka på. Ja, det er sexy, jo, det er kinky og sexy. Ja, ja. Mens to menn, da er du plutselig alvorlig homo, da. Ja. Hvis du plutselig har det, så bare, jenter som har sex, de er jo ikke nødvendigvis lesbiske bare fordi de har det, ja. Men fordi vi som samfunn på en måte ser på det som noe sex og naturlig, noe som ofte blir vist i pornoen også hele tiden, så er det liksom, det er så mye mer akseptert, og da tenker jeg at det kan vi jo lære litt av da. Ja. At er du gutt og har lyst til å ha sex med gutt og teste ut det, og du nyter det, så betyr ikke det nødvendigvis at du har lyst til å gifte deg med en mann, eller bli forelsket i en mann, eller noe sånt. Nei, det er en seksuell preferanse bare som du, ja. Men det er litt sånn der, jeg føler meg ikke sånn homoseksuell, nå er vi djupt ut på her, Iselin. Ja, jeg elsker det. Sånn, da er vi på dype av rumpa di. Jeg skal være en del. Altså, når du er liksom ut på sånn, kvinne- og skimeil, på søket, da er det jo også, det er funky-greier. Altså. Ja, det er funky-greier. Altså, hadde vi drukket pils og tatt noen bobler i dag, så hadde du fått noen gode tanker her, men det får vi gjøre neste gang. Altså. Ok, tanker eller historier? Nei, mer sånn der søkehistorikk. Det tror jeg alle har
Ja. Der tror jeg det mange har mye moro og mye skam ja. I det da. Der er det nok mye skam, ja. Jeg har også søkt, en del. Hvorfor kommer jeg på ting her da? Men det er jo mye nasty der ute, det er jo veldig spesielt. Jeg tror det finnes noe for alle. Ja, det. Til og med de fæle tingene også, men jeg tror det finnes noe for alle. Altså der, jeg var ute på en gang. Men så sendte meg en link med noen som drev og jukka på sånne oppblåsbare delfiner og sånt. Ja, ja, ja. Og det er svær greie. Ja, ja. Men det er så mye sånne fetisjer ute og går at du ikke tror det. Altså, det finnes jo fetisjer for alt, tror jeg. Ja, ja, ja. Er du gæren? Og sikkert på sånne der undernett, sånne mørke, sånne to-nettverk, så er det sikkert bare det er mye dystert. Ja, og jeg har vært inn på mye når jeg skrev hovedoppgaven min. Hva gjorde du det? Ja, hadde en politimann sett loggen min, så hadde jeg sikkert blitt arrestert. Men det har jeg vært, tenkt på flere ganger. Det har liksom, ja, men altså, det var liksom, men så mye som har gjort at jeg virkelig bare ser, og dette er på de vanlige pornosidene som Pornhub og YouPorn, du trenger ikke å gå inn på the dark web, liksom. Det ligger vegg i vegg med denne husmorspornoen, da. Ja, ja. Fordi de har ikke kontroll på det, og fordi veldig mange private personer kan laste opp, og det er sinnssyke videoer, og det er real life videoer også, så det er ekte, det er ikke noe skuespill, det er bare amatører som banker opp damene sine og kutter dem opp, og det er altså så mye disgusting. Har du hørt om sånne red rooms? Det er, eller hva er det riktig farge? Jeg tror det heter Red Rooms. Det er sånn ganske drøy, og det er sånn mytomspunt da. De sier at de aller fleste tilfellene, eller alle, om ikke alle, er liksom iscenesatt da. Ja, ja. Men det er liksom da sånne der anonyme rom, hvor du et plass til 30 stykker eller noen. Ja. På nett selvfølgelig. Og så er det da et videobilde hvor du sitter da et menneske eller et dyr, og så gjør den personen det de 30 betalende ber han om å gjøre da. Å, herregud. Og det er mye sånn katter, bikkjer, mennesker. Nei. Det med mennesker er jo på en måte, det er jo sånn historie om at, liksom de drev, at mennesker har blitt drept da, av liksom på en måte og torturert av de som sitter og ser på. Nei, gud, til sånne sexting og sånt, og så går det gjennom de her, jeg var med en lang sånn der søkerekke på det, det er derfor liksom, det er research og det er ikke sånn bokprosjekt da. Apropos sånn farlige Google-lager, når du er sånn researcher så ser det sånn kling gjerne ut. Og da var det liksom der, spesielt med dyr da, det har virket faktisk at det var reelt at det var flere sånne typer rom på internett hvor de faktisk betaler deg inn i dyre dommer da, og gir instrukser til liksom, så får du se det live da. Du får bekreftelse at bare gjør det med katten, gjør det med mennesket også. Så det er ganske, det er jævlig mye drøyt her ute, og det er så på en måte, det er ikke noen grenser for hvor djupt og mørkt det kan bli da. Nei, jeg vet det, og så er det veldig sånn, det har vi hatt mye på skolen når vi har snakket om disse avvikene da, disse seksuelle avvikene. Mm. For det er jo noen klienter vi skal aldri jobbe med, herregud, nå glemte jeg ordet for det, men vi skal aldri jobbe med overgriperen, for eksempel. Det er ikke vår jobb da, hvis vi får en person inntil oss som forteller at han har begått overgrep, så er det utenfor vårt kompetanseområdet. For det første så må vi jo si ifra til andre distanser, altså politiet, om at her er det en som innrømmer. Hvis det er noe gammelt med dom og sånt da, stiller det seg annerledes da? Ja, altså hvis det er noe som har skjedd før, så er det også, da er det psykologer som skal inn i bildet. Men det er så lite, og så er det også mange som kommer og sier at de har seksuelle fantasier som de har lyst til å gjøre, enten mot barn eller mot dyr, eller hva det nå måtte være. Og de skal heller ikke vi jobbe med. Og det finnes, jeg tror det er ett senter i Norge, eller i hvert fall i Oslo, men altså det har så lang behandlingstid. Altså det tar så lang, det er så lang ventetid da. Og så har vi sittet i det klasserommet, så har vi, altså, og så kjenner jeg at jeg blir så provosert som mamma, som kvinne, ikke sant? At det finnes mennesker der ute som tenner på disse tingene, og jeg tenker, da er du syk i huet. Og så har du de som er veldig sånne rolige, som sitter der og sier, ja, men det er jo en... Tenker du på at de er syk i huet? Eller, det kan jeg tenke meg en sånn umiddelbar respons, da. Det er kanskje flest en respons. Ja, det er den umiddelbare responsen, og så tenker man jo mer på det i forhold til alle slags andre forskjellige seksuelle preferanser, og så har du de, ofte mennene da, som innser at dette er forbudt, men så kjenner de, det er denne skammen, knyttet til det da. Og det kjenner jeg at det er ganske, det kunne jeg aldri klart å jobbe med, tror jeg, fordi at det, eller vet jeg, fordi at det, som mamma selv, så kjenner jeg bare på at det ville vært vanskelig, og fordi det er langt utenfor mitt kompetanseområde og seksologer sånn generelt, det er noen andre som må ta seg av, av den
av den praten da, med en sånn type klient. Og det vanskelig, vanskelig å sitte da, når vi snakket om det, jeg har aldri hatt en klient som har hatt dette som en problemstilling, men når vi snakket om det på skolen, så var det så, det var så jævlig tøft å sitte og høre liksom disse fornuftige, riktige, faglige, riktige tankene rundt det da, om at dette også er en seksuell preferanse, og stakkars, det nettopp, ja. Og det er jo synd på dette, denne personen som har denne dragningen, men som vet at det er forbudt. Mm. Tenk hvis en som var homofil, som fikk beskjed om at det du kjenner på nå, det er forbudt, og det har jo de homofile kjent på. Men dette her er jo virkelig forbudt, altså overgrep mot barn. Så det er veldig vanskelig å sitte der og bare drøfte og være reflektert og tenke over og se ting fra vedkommende side. Det kjenner jeg at det er. Spesielt fordi du kobler inn på egne barn med en gang. Ja, veldig. Så jeg kunne jo aldri jobbe i politi, for eksempel, med sånne saker. Ja, fy faen, det virker sånn. De som sitter med det stoffet der. Og de holder visst nok ikke ut så veldig lenge. Nei. De er liksom et par år inne, og så er det sånn, tenk deg å sitte og browse gjennom det der. Ja. På lønn, liksom. Ja. Og nettopp derfor så er det sånn, jeg kunne aldri gjort det, men det jeg kan bidra med som seksolog, det er jo å forebygge det. Og gjøre... Men hva synes du selv da? For det er jo ting vi faktisk har snakket om, kommet på en podcast her tidligere, det med... Mm. Tenker du, nå er det jo, jeg tror det er ikke definert som legning i Norge i hvert fall, i Europa, litt usikker, men det er jo oppe til diskusjon rett som det er, men det er jo ingen på en måte, det er jo ingen som har lyst til å ta den kampen, eller diskutere det ferdig, det er ingen som har noen insentiver om å på en måte ta det her noe videre, det er ingen forskningsmidler som på en måte sånn, la oss finne ut hva en pedofili er en legning, eller om det er på en måte er bare en sykdom, som jeg tror vi definerer det som nå, er det at det er en sykdom, eller at det er noe annerledes som skal behandles på denne måten da. Jeg tenker sånn, la oss si hvis man faktisk en eller annen gang i fremtiden finner ut, nei, også pedofili er en legning, at det finnes mennesker ute som noen er tiltrekket seg av spedbarn. De er født sånn, og de kan ikke noe for det. Eller at de er små barn, større barn. Altså, som på en måte er bare sånn der, helt nesten umulig materie å dykke ned i. Ja. Men så plutselig kan det bli en sånn der kamp. Ja. Bare så vi tenker noe er helt utenkelig. Ja. Men en gang i fremtiden så er det sånn, nå pedofilers rettigheter. Ja. Kan det, og det kan komme, og det er derfor så dark web og den mørke nettet, der sitter de jo da og legitimerer disse følelsene og disse tankene de har rundt det, ikke sant? Hvem skal de prate med da? Ja, de sitter jo, og det er akkurat det. For der sitter det kanskje mennesker da, som kjenner på denne dragningen, og så finner de på det mørke nettet, da, en chatteside, hva som helst, og så skriver de, ja, jeg kjenner på dette her, og så sitter jo alle de andre og bare, dette er helt naturlig. Dette er helt naturlig. Altså bare, okay. Så hadde det mennesket turt å prate med noen andre, med en psykolog eller noen, og sagt at, vet du hva, jeg kjenner på dette her, og jeg skammer meg, hva skal jeg gjøre? Så hadde man kanskje kunnet hjelpe, da. Hjelpe til på en annen måte. Men så... Vi vet jo veldig lite om det her, egentlig, så det er ikke så godt å si, da. Sånn der, og jeg synes det var superinteressant, den der case med, skal man, når de driver og importerte de her babydokkene, eller de her, ikke baby, det var kanskje litt sånn... Ja, men barnedokker, da. Ja. Så er det sånn der, og til all liksom sånn der barneporno som finnes der ute, som allerede er laget, hva er riktigst? Skal man liksom gjemme vekk alt, og på en måte få bukt med problemet på, eller med realiteten på... den måten, eller skal man si sånn, ok, dette her eksisterer materiale, her finnes det noe dere, hvis det hjelper på på deg med... Ja, jeg forstår det, altså hvis man kan skåne barn mot å bli misbrukt ved at det finnes dokker som disse menneskene heller kan bruke da, samtidig som hva signaliserer man da ved å lage sånne dokker, at dette her er en naturlig del av seksualiteten, så man legitimerer denne type. Og vil det være engasjerende, eller vil det være dempende? Jeg vet ikke. Jeg synes det er kjempevanskelig selv. Ja. Det er veldig, veldig, veldig vanskelig. Så er det et dyster tema. Ja. Skal vi hoppe tilbake igjen til noe veldig hyggeligere, seksolog-tema? Ja. En ting er annet. Jeg tror folk liksom lurer på seksolog. Hva er man egentlig lærer? Hva er pensumet? Er det 2 års seksologutdannelse? Nei, jeg har tatt 1 år på... Du har forskjellige studier du kan gå på. Du har blant annet... Du kan ta seksologiutdanningen ved Universitetet i Agder. Da får du liksom titteren som seksologisk veileder. Og så var det den jeg gikk på da, seksologiskolen, som da egentlig er dansk, og som har nå vært i 11 år. Som har vært 10 år i Danmark, og så hadde de første årene jeg startet da, i Norge. Og nå har de også i Sverige.
Var du litt spent på hvem som var i kullet ditt? Ja. Som jeg får når du går på en sånn seksologstudie, så var du ekstra spent på sånn, hvem er de her gærningene som skal studere det samme som er det nå? Men det var, altså, det var jo da for det første bare kvinner. Det var det, 100% kvinner. Ja. Bare kvinner, men så var det alt mellom himmel og jord egentlig. Noen var allerede parterapeut og psykodramaterapeut ved siden av. Noen jobbet med ungdom, for eksempel. Og så var det noen som meg som ikke hadde noen bakgrunn overhovedet. Og det er jo ingen beskyttet titel, så hvem som helst kan egentlig kalle seg seksolog, akkurat som journalister. Og, ja, ja, er det sånn, eller var mye det i 20 årene, faktisk? Ja, ja, det, ja, da var det seksolog. Fredag og lørdag, så var jeg veldig dyktig på... Jeg er journalist hver gang jeg skriver et blogginnlegg. Så det, ikke sant. Så det er ikke noe beskyttet titel, og det er ingen hemmelighet heller. Men så kan du søke om, hvis du har helsefaglig bakgrunn, så kan du, hvis du er sykepleier eller har noe, så kan du søke om å få titelen din beskyttet og være med i fagforeningen, og det er et eller annet. Men det har ikke jeg satt meg inn i, for det har ikke vært så viktig for meg, fordi at jeg har ikke i hovedsak peilet meg ut som at jeg skal sitte på et kontor og ta imot klienter. Jeg har lyst til å lage foredrag, jeg har lyst til å reise ut, jeg har lyst til å... Lage kickass podcast, motherfuckers. Ja, motherfuckers, kickass, ja, men bokstavlig talt, ja. Og det må jeg bare skryte av. G-punktet der altså, selvreklame. Hvor mye snakker du om G-punktet i selve podcasten? Ja, nei. Finns det? G-punktet finnes, ja. Det visste du kom til å si, men ja, er man skråsikker på det, altså? Ja, da, det finnes, men om man velger å kalle det G-punkt eller P-punkt, eller hva man vil for noe, men det er et punkt der i hvert fall. Og det er ikke så mye snakk, og det har ikke vært noe tema om G-punktet enda, det har vært så mye annet, men det kommer. Det må jo være en av de mest takknemlige poddene å ha, hvis du har som gjest på en måte bare som... Det virker som du får alle til å prate veldig lett der, da. Ja. Er det sånn trang i oss at vi egentlig har veldig lyst til å prate om det, men det er ingen anledninger til å bare kjøre ut det her? Ja, jeg tror det. Jeg tror mange sitter på masse tanker, ideer og følelser og ting som de har lyst til å prate om, men liksom, når skal man begynne å ta det? Man synes jo det er for kleint å prate med partneren sin om det, liksom. Og så blir det kanskje litt mer sånn, enten når det er jentene sitter og har vinkveld, eller når det er guttavstemning og gutta prater, men det blir veldig sånn der overfladisk greie. Går man noen gang inn i dybden? Og det er jeg overrasket over, da, at mange faktisk, jeg er veldig stolt over, jeg er stolt av, heter det kanskje, av gjestene mine, som har vært i det offentlige rom mye lenger enn meg, veldig mange av dem, som da har hatt veldig sånn, ja, de har holdt. Er du overrasket at de, liksom bare, at de kommer til deg og bare kjører ut, liksom, at ja. De er overrasket av det? Ja, jeg er overrasket over det, fordi at jeg vet jo at mange synes kanskje det er litt sånn harrig eller tacky å sitte og prate så åpent om disse temaene, og at det kanskje er litt sånn rølpete, eller hva du skal si. Ja. Og så kommer det mennesker som bare, så skjønner de jo da at det handler ikke bare, det er ikke bare sex og knulling og fitt og pikk, det handler om oss mennesker i sin helhet da. Så ja. Jeg diskuterte med en kompis i dag tidlig, bare sånn, kunne den podcasten bli laget av en mann? For det er det, altså... Ja. Det hadde fort liksom blitt det du sa nå, da. Ja, en grisete, kåte mann. Det er det det blir, sant? Det blir sånn grise... Hvis jeg, 38 år gammel, tobarnsfar skulle begynt å lage den podden med, altså det hadde jo... Ja, men hvis du... Folk hadde jo dratt ned gardinen i nabolaget. Ja, men hvis du hadde... Der kommer grisen. Nei, men hvis du hadde hatt en sånn tilnærming... Hold deg unna han. Nei, hvis du hadde hatt en tilnærming, sånn som du har pratet i dag, da. Ja. Og pratet helt åpent og ledig om det. Så på den måten, så tror jeg det hadde blitt godt mottatt. Hadde du kjørt akkurat samme stil som meg, så tror jeg ikke du, dessverre, hadde blitt... Ja, men du hadde jo blitt sånn grisepodd fort, da. Det måtte ha blitt som en sånn akademisk inngang på det. Ja, da måtte du ha hatt en mer akademisk inngang, helt enig. Ja, ellers måtte du ha vært en, liksom, sånn der, en ung Stian Blipp, liksom, som bare... Ja. Som kunne tøyse litt med det. Ja, som kunne tøyse litt med det. Og det er vel ofte det jeg gjør også, for jeg er jo ikke noen journalist, og jeg sitter ikke på svaret på hvordan mennesker skal leve livene sine, eller få utløp for fantasiene sine, eller noen ting. Jeg ønsker bare å ha en åpen dialog med forskjellige mennesker i forskjellige livssituasjoner, og som har forskjellige historier. Og så kan noen finne hjelp i denne åpne dialogen, så tørt som det høres ut. Ja, kommunikasjon. Fin dialog. Og noen finner ikke det, men det er, jeg vil tippe at det er en eller annen episode som noen kan kjenne seg igjen i uansett. Da. Hvem er de beste gjestene du har hatt nå? Og det er mye. I dag har jeg akkurat hatt Sofie Elise,
veldig fascinerende, fin samtale. Men så har jeg hatt noen viktige gjester også. Roya, som har pratet om det å være muslimsk kvinne og seksualitet, bryte ut av religion på en måte, og ekteskapet. Altså, det er stor respekt, altså. Bare sånn, tenk på mye som står på spill der. Ja, hun har fått mye drapstrusler og ting og tang. Og så hadde jeg Jannicke, som har skrevet boken Forbannelsen, som fikk meg til å elske meg selv, som har blitt utsatt for seksuelle overgrep av en i nær relasjon fra hun var 4 år, frem til hun var 11 år eller noe sånt. Så det er liksom viktige, viktige, dype, rørende samtaler. Og så har jeg hatt samboeren min. Vi har pratet om utroskapen. Har du det, ja? Hvordan gikk det, ja? Gikk som det gikk. Det var veldig, det var, ja, vi har fortsatt sammen. Det var veldig fint. Vi sitter og prater om hans sidesprang, da. Så han står... Er det litt masokistisk? Ja, noen mener jo kanskje det, da. Litt selvpining, eller var det liksom selvrenselse? Eller hva? For meg er det definitivt selvrenselse. For han... jeg tror jeg har pratet så mye om akkurat den utroskapen fra min... fra mitt ståsted. Så når jeg spurte han, så fikk han på en måte anledning til å fortelle det fra... fra hans side. Og også, jeg ville veldig gjerne, han måtte jo ikke være med hvis han ikke ville, men jeg ville gjerne veldig at folk skulle forstå at det finnes flere nyanser ved utroskap, da. Altså, altså at utroskap er ikke det som definerer deg som person. Du har ikke gjort noe kriminellt nå, du er ikke et rassøl. Det finnes sikkert noen rassøl, jo, det er noen rassøl som bare er det hele tiden. Men, man er jo ikke rassøl, man kan være rassøl i visse perioder. Ja, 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 han gjorde, altså, han er ikke et dårlig menneske, men han gjorde noen jævla dårlige valg. Og jeg synes det var viktig at folk da kunne få høre hans versjon, at ikke det framstod som at jeg sitter og bare høvler over han, og han sitter hjemme og bare er helt sånn størselig type. Men at han bare, jeg står i det, jeg driter meg ut, jeg står i det, og jeg støtter Iselin i det hun måtte gjøre nå, for å komme seg videre, og jeg er her ved siden henne, så her er min, altså, min fortelling av historien, og vise folk at vi står sammen sterke, da. Så det var liksom... Men har du tråkket opp noen stier på liksom, det der, og sånn ting jeg lurer vel på, sånn, det her med deling av privatliv. Der har jeg en del liksom, tanker, og sagt, snakket mye om det her i podcasten her, for jeg er jo veldig sånn, på en måte, kan snakke om alt. Har jeg til og med delt litt av privatlivet her i dag, men jeg er sånn, jeg deler jo ingenting av mitt privatliv i sosiale medier. Nei. Men tråkket det opp en løype på, for du deler ganske mye av ditt privatliv. Ja. Var det på en måte liksom bare du gjorde uten å tenke over det? Så tenker du sånn, faen skal jeg, hvor mye av mitt privatliv skal jeg brette ut liksom, i offentligheten? Jeg har egentlig, altså, jeg har ikke tenkt så mye på det. Jeg er liksom bare sånn, jeg er meg selv. Jeg har liksom bare vært sånn at dette er meg, og jeg har et behov, tror jeg, gjennom så mange år, av å ha følt å ikke bli hørt og tatt seriøst. Så har det vært så deilig å ha en plattform hvor faktisk folk... hører deg da, og ikke nødvendigvis forstår, men som bare hører på det jeg har å si. Og så har jeg alltid vært veldig ærlig om alt som har skjedd, så dette med utroskapen, det var liksom bare, det var naturlig for meg. Jeg følte jeg ville jo lyve om hele tilværelsen min og vårt forhold, hvis jeg nå plutselig har skrevet om, er det virkelig naturlig at man krangler om ditt og datt, er det... Så ene leder litt til det andre, da, så følte du at liksom, nå må liksom stå den løpet der litt ut? Ja, jeg må jo være ærlig. Jeg må jo si at her har jeg snakket så mye om, liksom, om de vanskelige stundene i forholdet vårt. Liksom. Og mye på dette med kvinnesyn og den der guttastemningen som jeg ofte følte at var litt sånn nedverdigende, som jeg ikke helt ville at typen min kanskje skulle... Jeg kunne ønske han var den stødige typen som kanskje sa for at gutta, dette er drøyt. Samtidig så forstår jeg at det... det er gutta, det er den stemningen. Altså, det var liksom, og jeg skrev om alt sammen som jeg følte og tenkte, og så var det sånn, er jeg kjip som føler dette her? Er det normalt? Er det... Og så var det veldig mange som var sånn, nei, dette, sånn har jeg det også, sånn har jeg det også, du er ikke alene, bla, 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 bla. Og så tenkte jeg bare at når jeg fant ut den utroskapen, så var det sånn, ok, nå skjønner jeg alt det jeg har skrevet om, det er ikke normalt. Det jeg opplevde der, det er ikke fordi at det sånn bare er det i et forhold, det er jo en grunn her. Han har gjort noe bak ryggen min som gjør at, så jeg følte liksom at jeg måtte jo bare være ærlig da. Du måtte rappe opp den historien, hørtes litt ut som da. Ja, ja, rett og slett. Og det har blitt tatt imot forskjellig, men jeg angrer ikke et sekund på at jeg har gjort det. Det er en veldig god følelse da. Men hvor setter du liksom grensen din for, hva er liksom, dette er privatliv, dette skal ikke
ut i noen sosiale medier, og har du liksom noen klare grenser der? Ja, det jo også barna mine, selvfølgelig. Hvis det jeg deler jo mye av barna mine også, men når det kommer på dette med såre og vonde opplevelser av barna mine, og når de, altså ikke hvis de griner fordi de har mistet sjokoladeisen i bakken, det sånn, ja, altså det drama blant barn. Men hvis det såre øyeblikk, og så det jo, jeg merker at jo eldre hun eldste datteren min blir, jo mindre av henne deler jeg. Mm. Fordi at hun er et mer og mer selvstendig menneske, da, som tar selvstendig valg, og hun er såpass stor nå, og så blir det jo sikkert bare mindre og mindre, og så etter hvert så blir hun såpass gammel at hun tenker at ja, da har hun egen konto. Og så kan man jo tenke, hvorfor tenker man ikke sånn om barn på ett år, for eksempel? Altså, det er jo oss voksne som har ansvar for å sette de grensene. Men jeg tenker at jeg gjør ting på min måte, og har absolutt mine grenser, og så får folk gjøre som de vil. Mm. Hva synes du om sånn der, den runden som har vært med at blogger og influensere som bruker veldig mye barn, da? Altså på en måte aktivt bruker barn, ansikt, navn, fra liksom på en måte fremme seg selv, da, eller kontoen sin og sånn. Hva synes du om det? Altså, jeg er jo ikke noe, altså det å tjene penger på barna sine, jeg er liksom ikke noe, det er ikke noe jeg aktivt gjør selv, men jeg tror det er ganske sånn, jeg liksom kan ikke folk bare passe litt på seg selv, og hva de selv driver med. Jeg ville aldri kommet med noen formaning mot andre blogger og influensere som aktivt bruker barna sine i markedsføring, for eksempel. Mm. Det er ikke noe jeg selv personlig ville gjort, eller har gjort så mye av i det hele tatt, eller kommer til å gjøre mye av i fremtiden. Men jeg deler jo mye av barna mine. Mm. Og så, så kan det hende at jeg kommer til et punkt i livet hvor jeg tenker helt annerledes. Man forandrer jo tankesett ofte. Så akkurat nå så er det sånn, jeg er litt sånn, det som provoserer meg mer, det er vel seksualisering av barn. Jeg ser veldig mye på Instagram, blant annet, ikke sant? At det spesielt i staten og Russland og Litauen og de landene der, at det er veldig mye sånn skjønnhetskonkurranser. Mm. Og de legger ut små av barna med store øyevipper og krøller i hår og små kjoler. Og så står det liksom sånn, yay or nay. At man liksom skal sånn, kommentere ja eller nei på om dette er cute eller ikke. Og barn i små bikinier som blir dresset opp som små moteløver, ikke sant? Som er bare, det synes jeg er helt forkastelig. Så det kjenner jeg at det provoserer meg veldig. Men folk får gjøre sin greie når det kommer til dette med jeg skal ikke legge meg opp i hva andre gjør med barna sine sånn på, når det kommer til den sosiale mediebiten. Da. Mm. Men er du flink til liksom å røske litt tak i sånne ubehagelige ting i podcasten din, eller er det med sånn feel-good sex og sånt? Eller kan du liksom, har du hatt liksom noen fighter her nå, for du begynner å få en god del episoder? Ja, veldig morsomt at du spør, fordi at jeg pleier jo veldig ofte å si fra når jeg er enig i folk, men man blir jo litt sånn, når man har gjest i studio, så vil man ikke at den skal føle seg ukomfortabel, og jeg prøver vel kanskje heller å forstå litt mer hva gjesten sier, selv om jeg da kanskje er totalt uenig. Mm. Så det har ikke vært de største konfrontasjonene enda, men det kommer. For det blir gjester som jeg vet at jeg er 100% uenig. Ja. Så det kommer nok til å bli temperatur etter hvert. Jeg synes det er kult, og det betyr ikke at man hater gutsen ut av hverandre, men bare at man er veldig forskjellig og ser forskjellig på ting. Da. Mm. Så jeg håper at jeg blir litt tøffere med tiden, og tør å sette folk litt på plass, kanskje, hvis det er ting jeg ikke liker. Ja, for det er jo litt denne øvelsen jeg spurte på vei inn her, bare sånn, ja, nå har du vært gjennom to podcaster, så jeg bare, faen, nå er du sikkert utslitt, og liksom, jeg henter opp her, liksom. Og, sånn, det er jo mye lettere å være gjest, hvis du ikke er nervøs, da, som gjest. Ja. Det er jo gjester som også er veldig nervøse, for hva de skal ut i. Men det er jo sånn der, spesielt her, husker jeg første gangen jeg spilte episoder her, skulle passe på den der datamaskinen her, passe på at gjesten hadde noe å drikke, sitter vi riktig, tar jeg opp, liksom, og bare sånn helt kaos i huet, og så skal begynne å snakke og diskutere med den personen, som er supersmart kanskje da, og
plutselig bare sånn, hva var du sa for noe da? Ja. Og så bare koblet helt ut, og jeg synes det, for det var kjemperøret. Du tenker så lenge, du tenker, hva skal neste spørsmål være? Yes. Hva skal jeg må, det spørsmålet er veldig viktig, så jeg må passe på å få flettet det inn i en naturlig setting. Og det å sitte og lytte til noen som prater, og ikke helt få med seg hva de sier, det er så ubehagelig. Det er så turn off i altså, podcaster. Ja, altså sitter du bare der, ja. Altså, det er helt feil respons, liksom. Nå må du, herlighet. Ja, I feel you på den, altså. Ja, og det spesielt, det kan jeg legge merke til, som folk som er ganske rev at du hører etter hva andre sier. De finner du gjerne ofte på TV, da. Ja. Merkelig nok, de mest erfarne på TV, og jeg skal ikke nevne navn, men det er noen som bare sånn, ja. Og ja. De er så mange, sånn der, ja. Du hører andre sånn der, ja, og så gikk jeg fra kona da, og så skulle jeg skyte meg selv, men så hadde jeg ikke patrona i geværet. Ja. Men hvordan var det egentlig? Altså, bare sånn, her, hørte du ikke etter noe? Hva faen? Men det er du så opptatt av å få fullført spørsmålene dine, og jeg vet ikke om det er sånn, jeg vet ikke om det kanskje det hadde, hvis jeg hadde vært journalist, så kanskje jeg hadde vært, jeg tror kanskje at det gjør at det blir litt mer folkelig da, når man ikke er så, når man ikke er så flink til å stille spørsmålene som du vet at folk vil høre på, men at du faktisk lytter litt mer på det personen sier da. Jeg vet ikke. Vi har vokst opp med sånn der, at når du blir intervjuet, så er det sånn at det er 3 minutter. Du må stille sånn skarpe spørsmål og skal ha korte svar. Ja. Du er ikke vant med liksom, å drive med det vi gjør nå. Da. Altså, når du tar med den formen over hit, så er det akkurat sånn, dette her er jo mer en samtale. Dette kunne du er liksom tatt på kafé og trukket øl, liksom. Vi hadde hatt akkurat den samme samtalen, sannsynligvis. Ja. Kanskje bare en av litt røyere. Ja. Og så, men hvis du liksom, hvis vi hadde sittet liksom og tatt en øl på kafé, og jeg hadde bare sånn, ja, og mitt neste spørsmål til deg, det er sånn, det hadde du bare sånn, hva faen er det? Ja. For psyko er det? Ja. Har du fått helt sånn der, det er ubehagelig, jeg tror jeg drar det. Men det er derfor det er med podcast, det er derfor det er så vanskelig, liksom sånn, jeg sliter veldig med det, når det er den der, du har en time på deg. Det går alltid over. Altså, hvor lenge har vi sittet her nå? Litt over 2 timer. Ja, å, kjøss meg på mandagen. Du skal hjem, du snart. Ja, jeg skal hjem. Jeg må hente, eller hente. De er forhåpentligvis hentet i barnehagen nå. Men ja, jeg skal hjem og hvile litt. Det er, Du har gjort 3 podcaster i dag. Kanskje 4, for dette er 2-1 podcast. Ja, denne her var lang, men jeg koser meg veldig da. Men nå er det så mye som skjer om dagen, så det er, jeg har fulle kalendere, så jeg skal hjem og ta en liten, liten hvil før det er full rull igjen i morgen. Hvor bor du? Jeg bor i Aarhus, heter det. Det er i Røyken, eller nå heter det Asker, det heter sammenslåinga. Ja. Men det er, hva skal man si for noe, like ved, på andre siden av Drøbakstunnelen. Hvor lang tid bruker du til Oslo? 40 minutter ish. Ok, så du planlegger hver gang du skal spille episoder at det... Ja. Ja. Så bruker mye tid, og nå jobber jeg stort sett bare i Oslo, da, så det er liksom... Ja. Du skal vite det, jeg setter utrolig pris på at du lot mannen din ta ungene, handlinga, matlaginga og legginga for å sitte her og skravle skit med meg. Ja, men det må man bare gjøre. Ja. Ja, i 2 timer. Og så vil jeg oppfordre deg også til andre som har sånn podcaster hatt innom her, det er bare prøv å lage en episode uten slutt, på en måte. Ja. Bare 1,5 time, 2 timer. Ja. Altså, jeg opplever at folk elsker det. Ja. Og jeg har, den lengste jeg holder på med her, jeg har 3 stykker over 4 timer, den lengste er 5. Ah, shit! Den ene femmeren var jo med Thomas Eriksen. Er det sant? Lille Eriksen. Ah, og vi drakk jo hele kjøleskapet tomt her, holdt på å si. Herregud! Hvis det så hadde jeg tatt taxi, herregud. Det er jo. Men det blir jo flere muligheter her, gjør ikke det? Ja, det vil jeg tro. Nå er det ikke noe drikking i podden din, så da er det her det må skje da. Det er det her det må skje, ja. Altså, det er ganske mange som har lyst på et glass når vi spiller i nå, altså når vi skal snakke om de temaene men, som vi prater om. Men kanskje det jeg skal gjøre, jeg skal sette det til kanskje sånn fredagspodd, spille inn på fredager. Gjør det, men du kan jo bare ta 1 enhet eller 2. Ja. Det holder til å få stemning og sånt også. Jeg begynner å snøvle på øl 3-4. Ja, det hadde jeg også gjort. Å faen, jeg snøvler. Er du gæren? Jeg elsker deg, står du jo visken fremme, herregud. Dette her, vi jobber neste gang. Å, herregud. Er du glad i viske, forresten? Jeg er ikke noe glad i det. Jeg blir så fyllesjuk. Men er det noe jeg drakk, altså når du var yngre og du stjal fra barskapet hjemme, så gikk det mye i rom og cola rett og slett, altså. Ja, åpenbart. Men jeg er... Rom og cola, noterer meg det, ja. Ja, men jeg er mest hvitvin-menneske, altså. Hvitvin. Søt hvitvin.
fruktig søt hvitvin. Ja, noterer meg begge dere. Ikke så søt som dessert, men jeg veldig glad I de tyske... Riesling? Ja, de tyske hvitvinene jeg glad I. Riesling og Johan Binn og... Tyske Anne, vet du, som kicker inn. Det det, vet du. Men jeg ikke noe glad I snaps da, av den biten der, men, det, men hvitvinen... Riesling, da ordner vi det, en sixpack Riesling. Ja! Da blir det så vær. Så vi har David Eriksen som sånn, han kan være pimp og sitte her ute og vente på det. Går det bra, eller? Her har snibbet, ok, med det. Fortsett. Ja, han hadde passet på. Ja, han hadde passet. David passet på. Shoutout til David da. Ja, sjekket episoden med David, den var... Ja, veldig fin episode. Jo, takk for det. Ja, den hørte jeg. Den ble hakket mer ordentlig enn med Thomas. Ja, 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 men, altså, men David har jo også vært gjest I min podcast også. Ja, stemmer det. Han, vi snakket litt om at han syntes det var ekstremt ubehagelig. Ja, jeg vet det. På en god måte, kanskje. Ja, men han var også så fin og så skjønn, så ja. Det var veldig... Det var en fin opplevelse. Jeg tenkte jo sånn før vi gikk inn I episoden her I dag, litt som han snakket om, bare sånn, jeg sånn der... Hvis det hadde vært før barn, jeg tror jeg hadde utlevert meg på alt det. Jeg tror jeg bare skravlet på alt, men sånn, jeg tenker at døtre mine skal bli gamle en dag. Ja. Og du kommer sikkert til å være kjent ganske lenge, og de kommer til å vite hvem du når de blir store. Så de kommer sikkert til å gå inn og høre på denne episoden her. Definitivt. Hei jenter, hyggelig at dere har hørt på hele verden. en gang I fremtiden. Så jeg sånn, jeg kan liksom ikke bare... De vil jo ikke at jeg liksom... Ja, jeg tenker kanskje for mye på det da. Nei, jeg tror du tenker, men det det. Jeg får mange spørsmål om det. Du ikke redd for hva barna dine skal si? Og når du utleverer deg så mye, og det så mye kropp, og du legger ut deg selv med rumpa bar, og med blomst I sprekken og hele den biten der. Det gøy da. Ja, altså, jeg blir litt sånn der, hun kommer til å bli eksponert for så jævlig mye rumpeballer, som smurt inn med olje og G-strenger og sånn, så at hun har, altså at den gamle rumpa mi, med litt selv lite på, og jeg håper at det flere profiler der, som viser kvinnekroppen, spesielt I en annen setting enn bare seksuell, sånn at hun får litt... litt andre input på hva en kvinnekropp Og de tingene her som hun kan lese om og høre om, og alt om utroskap og hele den biten der, jeg bare tenker at det en del av det å være menneske. Og jeg definitivt mye mer enn bare en mamma, og den siden kan hun også få se. Med det sier vi tusen takk for besøket. Takk for en fin avrunding. Ja, det var fin. Det var god. Ja, det var det god altså. Det var det nydelige. Selv med uten alkohol. Det pleier det. I finishen må man ha en liten knert der, men du er rutinert. Ja, kanskje. Jeg vet ikke. Ja. Takk for praten da. Du, takk for praten. Vi ferdig? Nå vi ferdig. Ja. Vi kan godt la det rulle hvis du har noe Nei, jeg ferdig. Ja, da. Jeg litt søtt Shit. Ja, det blir søtt på ørene her, altså.